Da kan vi ønske velkommen til Lyngås motorbane I Lier utenfor Drammen til årets 9. av I alt 12 EM-runder I rallycross. 50 førere fra 8 land stiller til start I de to divisjonene, og alle skal etter hvert gjennom 3 kvalifiseringsomganger før finalene. Den første kvalifiseringsomgangen kjøres altså da I dag, den andre og tredje, pluss finalene I morgen. I divisjon 1 har det den siste tiden vært mye diskusjon om juks I forhold til reglementet, og Kenneth Fredheim har samlet to av de sentrale førerne I divisjon 1, nemlig Eivind Oppland og Ludvig Hunspett. Vær så god, Kenneth. Ja da, jeg står her med to av de vi regner med kommer til å bli de aller største profilene på Lyngås her I år, I hvert fall norske, sammen med Martin Skanke. Eivind Oppland som ser ut til å være på trygg vei mot sitt første europamesterskap. Ludvig Hunspett som ble europamester I 93 og vant her på Lyngås I fjor. Men gutter, det mange snakker om I år de noe turbulente forholdene I divisjon 1. Eivind, du har blitt dømt for å ha brukt en motordel eller en føler I motoren som I strid med reglementet. Du har blitt nummer 3 og 4 I de to siste rundene. Hvordan har alt dette bråket påvirket deg? Nei, det klart det som skjedde etter det som skjedde på Dokka, Nordisk Mesterskap, og de rundene jeg kjørte både I Belgia og Holland, så jeg var veldig, fikk ikke kroppen til å fungere. Du tenkte mye på det som var skjedd I forbindelse med det som skjedde på Dokka, og det har nok påvirket kjøringen min en del. Så, men nå håper jeg at jeg kunne vært lagt rett bak meg, og jeg tror det skal gå mye bedre I helga da. Ludvig, du var en av de som reagerte og protesterte på Eivind. Etter alt som har skjedd I år, føler du at det ligger litt mørke skyer over EM-sirkuset? Ja, det har vært diskutert veldig mye I år, og vi har jo hatt mistanke, og vi har fengt bekreftelse på mistanke, I og med at det to nå som har blitt tatt I år og vært utelukket av stevnet, så mistanken bekreftet, og det synd at det skal være sånn, men jeg tror hvis vi får litt strengere kontrollanter av det, så vil vi ha fjernet en del av det trikset som har vært gjort, og sporten vil bli en del regnet, sånn at vi har mulighet til å henge med vi andre som prøver på et lovlig vis. Så det du sier nå, det mye juks I divisjon 1? Der har jeg vært det. Det jo veldig lett å jukse, altså så lenge jeg har kjørt divisjon 1 nå siden 83, og det har ikke vært så mye snakk om juks og så lett å jukse heller, men nå de tre siste årene nå, så har vi innført gruppe N, og det skal være standardbiler, og det lett å jukse så lenge kontrollanter aldri har kontroll. Begynner det å kontrollere ofte, så eliminerer vi det vekk, det jeg ganske sikker på. Hva mener du, Eivind? Jo, jeg nok enig I det. Ludvig sier at kanskje kontrollen har vært for slett, men det kanskje ikke så lett å gå over en bil og kontrollere, for da må du ha en kontrollant sammen. Man dyktig og flink, kan jeg. Man må ha flere timer på hver bil. Jeg tror ikke det så mye juks som Ludvig påstår det. Det tror ikke jeg noe på I bilsport. Det ikke mer juks I bilsport enn I andre sport I hvert fall. Det helt sikkert. Dette vel sannsynligvis en debatt som også kommer til å rulle en del videre, tror du det? Ja, det helt overbevist om. Det har jo vært mye kastet, mye sånn skittsnakking hit og dit, og det synes jeg tåpelig. Sånn, så det liker det å gå konkret inn på din spesielle sak, hver sak for seg, og så får man prøve å gjøre det beste ut av det videre fremover. Men vi gleder oss I hvert fall til en stor motorfest her på Lyngås, og som alltid jo tette og tøffe oppgjør I A-finalen. Vi skal kikke litt på A-finalen fra I fjor. Her den, Eivind Oppland I gul bil. Vi ser Ludvig rett bak der. Eivind, du tok starten, men så ble det veldig mye tyngre etter hvert her. Bilen din streiket vel? Ja, I fjor så hadde vi veldig mye problemer med bilen. Vi hadde fått, det bilen der hadde jeg jo fra 93, og det problemet hadde vi med girkassa. Vi kjørte så 13 girkassa på EM I fjor, og motormessig mot Forden så var jeg rett og slett sjanseløs også. Men Ludvig, du var på ingen måte sjanse til å se på Lyngås I fjor. Det var et strålende løp vi ser her. Ja, jeg var veldig heldig, for det ble en del knuffinger bak, så jeg fikk I luga og kunne egentlig ligge helt foran og bare kontrollere det hele. Det drømmeåpning sånn det var akkurat der, men det sjelden at det sånn. Jeg kan garantere at sånn blir det ikke her I morgen. Nei, det litt vanskelig forhold som sagt til Eivind. Med en seier her så du 99% sikker på en EM-titel, kan vi si det? Jo, men nå har jeg fått hørt det at etter utelukkelsen fra Kuipers I Holland så det mulig den appellen går gjennom som jeg fikk hørt rykter om I går. Jeg vet ikke mer enn det, og da blir vel Kuipers og den farligste konkurrenten min fremover, både han og Gunde da, fremover. Og så Ludvig ligger han I sammendraget. Ludvig har tross alt 4 runder igjen, så langt han opp kan komme, det vet ikke jeg.
Jeg vet at dere gleder dere til oppgjøret her på Lyngås. Dette alltid en fest, og lykke til begge to. Tusen takk for det. Takk for det. Hvis vi da tar en liten titt på EM-stillingen i divisjon 1 da, etter 8 av i alt 12 runder, så ser vi at Eivind Oppland leder med 127 poeng. Han har vunnet 4 runder da. Gunde Svan ligger på annen plass med 119, vant i Frankrike Gunde. Jos Kuipers, som ble nevnt, han ble disket i den siste runden i Nederland han egentlig vant da, for å ha brukt feil deler. Han har vunnet 2 andre runder, men som vi hørte, det appell på gang. Sikkert det i hvert fall at hvis Eivind vinner her i dag, så har han tatt et langt, langt skritt på vei mot sin første EM-titel. Da vi klare for det fjerde heatet i første kvalifiseringsomgang i divisjon 1, det vil si såkalte gruppe 1-biler som ikke kan trimmes så voldsomt. Men bilene i denne gruppen, de har jo da rundt 300-350 hestekrefter og akselererer fra 0 til 100 på rundt 4,5 sekund. Og her ser vi at vi møter flere av favorittene, ikke minst nederst 106 Eivind Oppland, mannen med 4 seier i år, helt til venstre her i den gule bilen, som leder altså EM da så langt i divisjon 1. Vi har ved siden av han Ludvig Hundspeth, europamester fra 1973, og så ble det en tjuvstart der. Da får jeg tid til å nevne de andre kjørerne. 123 stiller helt i midten. Det Morten Østberg fra Moss. Han ble norgesmester i rally forrige helg forresten. Så har vi utenfor der igjen, eller til høyre for han, Oliver Sasse fra Tyskland. Det nærmere bestemt Buxtehude i nærheten av Estering, der den tyske runden kjøres. Og helt da til høyre har vi Bernd Leinemann fra Lindau i Tyskland. Nummer 2 i fjorårets EM. Det følere som viser at det blir tjuvstart. Følere over denne bøylen og ned i bakken like foran bilene, så her skal ingen få tjuvstarte, i hvert fall i de innledende omgangene. Favoritt her må vel være Eivind Oppland. Han kjører altså en Mitsubishi Lancer med sperre på forhjulene. Sperre på forhjulene er ikke Ludvig Hundspeth fra Kvinesdal, og dermed så skulle det være en ørliten fordel til Eivind Oppland her. Leder så langt, gjør etter tre hit, gjør Gunde Svan. Den tidligere verdensmester og olympiske mester på ski, som altså nå kjører rallycross på 2.55,78, og så går starten, og den godkjent. Eivind Oppland tar ledelsen foran Ludvig Hundspeth. Det skal kjøres 4 runder i hver av de ene omgangene. Og jeg nevner igjen sluttiden til Gunde Svan, 2.55,78. Skal vi se på denne vanskelige indre svingen da, denne såkalte skankesvingen, der Martin har blitt kjørt av et par ganger. For eksempel i 1980, og så det en som høyt oppe der. Men Eivind Oppland, han leder. Fram mot første passering, der hadde Gunde Svan 42.27. Skal vi se på tiden til Eivind. Han passerer der på 42.27, nøyaktig samme tid som Gunde. Nøyaktig samme tid som Gunde Svan på hundredelen etter en runde. Og det gjelder altså å få best tid da i første kvalifiseringsomgang. Slik at man, det plasssiffer. Første mann får 1 poeng, andre mann får 2 poeng og så videre. Slik at en mann med 2 omgangsseire, for å si det på den måten, får pole position i A-finalen i morgen. Dette kommer vi etter hvert tilbake til. Neste passering hadde Gunde Svan 1.26,47, skal vi se på Eivind, som høyt oppe der, fortsatt leder foran Ludvig Hundspeth. 1.26,47, ja, fortere, 1.25,77, dermed ligger Eivind Oppland fra Trondheim, han ligger foran Gunde Svan i øyeblikket, da drøye halve omgangen kjørt, eller hit kjørt. De andre, Bernd Leinemann, Oliver Sass og Morten Østberg, må finne seg i å spille annen fiolin her i dette hitet. Det har regnet helt fra morgentimen i dag. Heldigvis det blitt opphold, og det mange tusen mennesker på tribunene og rundt på vollen her, til tross for det dårlige været. Begynner altså nå å tørke opp. Men det skulle være nok så like forhold for alle. Her hadde Gunde 2.11,18. 2.11,18, og det mye fortere på Eivind. 2.09,06. 2.09,06. Kjører betydelig fortere enn Gunde Svan nå.
var tidstrening tidligere i dag som bestemte oppstillingen i kvalifiseringsomgangen. De to andre kvalifiseringsomgangene kjøres jo i morgen sammen med finalene. Så det den store dagen. Men det veldig viktig å ha et godt utgangspunkt etter dagens første kvalifiseringsomgang. Så husker vi sluttiden da til Gunde Svan. 2.55.78. 55-78 altså, og Eivind Oppland vil vinne dette heatet foran Ludvig Kunstbedt hvis ikke noe skjer på de siste meterne. 2.55-78, og det ett heat igjen, så det gjelder å kjøre så fort som mulig. 2.52-41, 2.52-41, og Ludvig Kunstbedt blir nummer to. Så har vi da Bert Leinemann fra Tyskland på tredje plass. Vi har Oliver Sasse på fjerde, og vi har Morten Østberg, rallyføreren fra Moss, på en femteplass. Men dette en relativt ny gren da for Morten Østberg. Det var hyggelig. 2.52-41 på Eivind Oppland, som altså, som jeg sa, vunnet fire EM-runder og leder EM. Skulle han vinne her i dag totalt i finalen i A-finalen, så er han ja, 98-99% sikkert europamester for år. Ja, Eivind Oppland, en kanonstart må vi vel kunne si på lyngåskjøringen din. Du er 3,3 sekunder kjapt regnet foran Gunde Svan, som hadde best tid før den omgangen. Jo, men to første rundene tullet er så gærlig, forfeilig gærlig. Ludvig dunket til meg ned bakken. Jeg ble stresset meg på hele kjøringen før. To siste rundene førte jeg gikk bra, men Valfridsson kommer nå, så han kjørte stygg fort på tidstreningen, og da var han et halvt sekund raskere enn meg. Så jeg vil se når, først når det hit er kjørt ferdig før jeg sier noe. Lykke til videre. Tusen takk for det. Jeg kan nevne at Ludvig Kunstbedt kjørte inn på tredje beste tid. Og så har vi da det siste hit i divisjon 1 her med Stig Olav Valfridsson, bror til Per Inge. I det ene sporet der så har vi Gunnar Kittelsen, som ble nummer tre her i fjor. Ved siden av han, i midten har vi Henning Solberg fra Spydeberg, eller fra Solbergfoss som det heter. Ingvar Karlsson, som kjører på samme team som Gunde Svan. Og vi har Jos Kuiper, som ligger på tredje plass i divisjon 1 i årets EM, i det ytre sporet. Men Stig Olof Valfridsson, svensk mester i rally, helt til venstre i dette bildet. Ved siden av har han Gunnar Kittelsen. Begge to er meget rutinerte. Gunnar Kittelsen har jo 10 norske mesterskap fra tidligere. Vant sin første EM-runde i rallycross i fjor i Belgia, Gunnar Kittelsen. Og så er det vel Valfridsson som er raskest ute. Nei, det er Jos Kuipers som tar ledelsen foran Valfridsson. Og med Ingvar Karlsson på en tredjeplass. Gunnar Kittelsen helt nede på fjerde. Det var altså Jos Kuipers da, fra Nederland, som har to EM-seier, eller to rundeseier i år. Vant også i Nederland for 14 dager siden, ble bedisket der for å ha brukt feil deler, feil komponenter i bilen, som vi har snakket om. Det har vært en del tull frem og tilbake i nettopp i divisjon 1. Skal vi sammenligne med tidene til Eivind Oppland, som hadde 42-27. Det samme hadde jo Gunde Svan etter en runde. Dette ser ut som det går veldig fort. Ja, 41-14. Klart raskest, 41-14 på Jos Kuipers. Foran Stig Olof Valfridsson. Så er Gunnar Kittelsen kommet seg opp på en tredjeplass forbi Ingvar Karlsson. Ingvar Karlsson, som har vært en av verdens beste rallykjørere tidligere fra Nykøbing. Neste passering her på Eivind var 1.25.77. Ser vi at Valfridsson har fått kontakt med Kuipers der, ligger og trykker og trykker. Valfridsson, han er altså bror av Per Inge da, som ble europamester i 1980. Og så er Valfridsson opp på siden og forbi, og har tatt ledelsen på 1.25.09. Det er raskere enn det Eivind Oppland hadde, men ikke så veldig mye raskere. Der, og nå ser vi også at Gunnar Kittelsen absolutt har fått kontakt med disse to foran. Skal vi se på denne svingen da, det er altså en og en halv runde igjen omtrent nå. Så mye kan skje. Neste passering her. En runde fra mål, 2.09.06 på Eivind Oppland. 2.09.06. Og det er Valfridsson som leder. 2.09.06. Ja,
Han 2.08,54. Det er fortsatt raskest, og så er han langt ute, stiller opp bilen, og så er Gunnar Kittelsen forbi Kuipers. Voldsom kamp om andreplassen. Kittelsen er altså oppe på andreplass. Sluttiden til Eivind Oppland, 2.52,41. Forløpig bestetid, Svan har 2.55,78, men det er jo bestetiden først og fremst Jos Kuipers kjemper om. Det ser ut som han går mot ett poeng da, og best utgangsposisjon i divisjon 1 så langt. Nå har han fått et voldsomt forsprang på Gunnar Kittelsen, mens Kuipers har problemer bak der. Og Valfridsson går inn til bestetid, 2.51,32 foran Gunnar Kittelsen, Jos Kuipers, Ingvar Karlsson, og på siste plass er Henning Solberg fra Solberg Foss. Ja, det var divisjon 1 det, første kvalifiseringsomgang, der denne mannen altså, Stig Olof Valfridsson fra Torsby, svensk mester i rally denne sesongen. Her ser vi han gå forbi Jos Kuipers etter en runde, og kniper seg i ledelsen foran nederlenderen. Og vant altså på 2.51,32. Ja, er ikke så ulik Per Inge, dere som husker Per Inge Valfridsson fra mange år tilbake. Europamesteren altså fra 1980. Og etter at alle har gjennomført første kvalifiseringsomgang i divisjon 1, så ser listen slik ut. Stig Olof Valfridsson, altså best med ett poeng. Eivind Oppland, nest beste tid og to poeng da. Gunnar Kittelsen, Jos Kuipers, Gunde Svan og Ludvig Kunspet får 6 poeng for sin sjetteplass. Det har vært mye dramatikk her på Lyngåsbanen opp gjennom årene. Kanskje den største rundvelten skjedde i 1991. Vi skal følge med svenske Bert Brodin her i den svarte bilen. Det er Tommy Rustad som tar ledelsen. Og se på dette løftet til Bert Brodin. Og utrolig nok så gikk det bra. Tommy Rustad var involvert i det. Andreas Nærby følger etter svensken her i rundvelten. Men i motorsport så er man voldsomt opptatt av sikkerhet. Bilene her er utstyrt med veltebøyler eller sikkerhetsbur, slik at ikke taket blir trykket inn ved rundvelt. Førerne sitter i 4 eller 6 punkts sikkerhetssele med hjelm, flammesikre dresser, mens ute på landeveien er det noe helt annet. Det forteller ikke minst alle ulykkene i sommer om. Derfor har Landsforeningen for trafikkskade brukt denne dagen til å markere arbeidet de gjør for trafikksikkerhet. Mange mener at myndighetene har hovedansvaret, noe Martin Skanke ikke er enig i. Vi må lære oss til å være mer ærlige med oss selv. Vi er ikke så dyktige. Jeg er ikke så dyktig i trafikken. Men det tar jeg faktisk alt lærdom av. Jeg vet det finnes blinde vinkler. Jeg vet at når man kommer over 50 år, så begynner det. Og jeg ser meg altså mer enn en gang ekstra høyre-venstre med den erfaring jeg har. For å unngå at noen må bråbremse for meg, eller at jeg gjør en feil. Og enda klarer jeg å produsere en og annen feil når jeg får stilt og rolig. Enten en vanlig bil, eller jeg er på motorsykkel, ok, når jeg kjører sykkel, så er jeg nå enda mer mistenkt som da tar jeg skikkelig vare på meg selv. Martin Skanke står sterkt på at det er bilføreren, mennesket selv, som har hele ansvaret i trafikken. Og der er han i opposisjon til alle som mest snakker om tiltak på myndighetene, sier Sige. Det er prat fra svake folk som lyger for både samfunnet og lyger for seg selv. De må se realiteten i øynene. Realiteten er at vi samtlige er de svake, og jeg er også svak. Og det eneste som jeg har som kan berge meg og familien, det er at jeg kanskje har litt bedre reaksjon, er vant med andre situasjoner, ellers tror jeg ikke jeg er noe bedre bilkjører. Da ser vi stillingen i divisjon 2 etter 8 av 12 EM-runder. Det er fjorårets europamester Kenneth Hansen fra Sverige som leder da med 141 poeng. Han har 3 rundeseire og 3 andreplasser.
Martin Skanke ligger ikke så langt bak. Han har tre også rundeseire. Vant de to siste i Belgia og Nederland, Martin. Og så har vi franskmann Jean-Luc Payet på tredjeplass. Han er ikke med her i dag. Det er altså Kenneth Hansen da som leder. Og i depoet står vår Kenneth klar. Ja, jeg står her i depoet. Jeg er sammen med den føreren i EM-sirkuset som har penest fornavn. Ja, det er riktig det. Jeg tykker det er jättebra. Tykker du? Ja, jeg er veldig enig i det. Veldig bra fornavn. Ja, Kenneth Hansen, du har vunnet tre runder i år. Du leder EM 21 poeng foran Martin. Du ser ut som du er på vei mot din andre strake EM-titel. Ja, poengförsprånget är ju ganska stort just nu, men när vi får börja räkna bort och så, Martin har ju en tävling mindre räknat, så kommer det att bli betydligt jämnare. Så att det blir nog en tuff avslutning på säsongen, men förhoppningsvis så står jag överst på pallen när det är slut. Du trivs så gott här på Lyngås. Du vant här i fjol och förhållen här nu, vad säger du om det? Ja, idag har det ju varit lite vått och regnigt och så, men jag trivs mycket bra här. Det är nästan som en hemmabana för mig. Och härligt med norska publiken och en god stämning här, så att jag tycker verkligen det är kul att komma hit till Lyngås. Överraskad över att du är så populär här? Ja, jag vet inte. Kanske bland norrmännen då. Det är faktiskt en del som jag dunkar in i ryggen och så. Det är verkligen kul det här. Martin har tydligvis brukt sommaren gott och skrutit med mycket bil och vinner de två sista rundorna. Fryktar du att det blir jämnare än du liker nu i avslutningen? Ja, han har jobbat hårt och kommit tillbaka. Jag hade ju en liten ett övertag då kan man säga i England och Irland, men nu har Martin kommit tillbaka, så nu är det väl ganska jämnt och jag tror nog att han är ganska sugen på att vinna här på Lyngås, men det är det ju fler som är. Ja, lycka till ska du ha i hvert fall, och vi hoppas på fina uppgör. Tack så mycket. Ja, Kenneth Hansen har vunnet fem ganger her på Lyngåsand. Siste gang i fjor altså i divisjon 2. De andre seierne er fra divisjon 1, mens Martin Skanke har vunnet hele seks ganger her på Lyngås. Vi er klare for det tredje heatet i divisjon 2. I første kvalifiseringsomgang, vi er altså over på de, skal vi si, verste bilene da. Det er gruppe av homologerte biler som yter opp mot 700 hestekrefter, akselererer fra 0 til 100 på 2,5 sekund. Her har da Per Eklund best tid så langt på 2,43,65. Og i dette heatet så treffer vi Bengt Ekström fra Sverige, fra Hedemora i Dalarne. Så har vi Jos Sterkens fra Belgia. Vi har i midten Steinar Gjøranli fra Dokka, nummer 3 divisjon 1 i 1991 EM. Så har vi nest lengst til høyre Sune Andersson fra Uppsala i Sverige i sin Audi. Og så har vi helt lengst til høyre en gammel veteran, en eldstemann i selskapet her på Lyngås i dag, 53 år gamle Jan Roar Bjørklund fra NMK Drammen. Vi skal etter hvert sammenligne med rundetidene til Per Eklund. 30 sekunders skilt er vist, og bilen er i gang. Det er Sune Andersson fra Sverige i sin Audi S2 som har tatt ledelsen inn mot indre sving der. Foran var det Steinar Gjøranli på annen plass. Det var det vel ikke, det var Bengt Ekström i BMW-a. Og så følger de andre etter der, Jos Sterkens på en tredje plass. Det er veldig stor forskjell på bilene også her i divisjon 2, selv om det meste er tillatt. Bolton Kenneth Hansen og Martin Skanke delvis har jo vært ganske suverene. 40-14 passerte Per Eklund på, 40-93 var passeringstiden til Sune Andersson. Foran Bengt Ekström altså. Og så Steinar Gjøranli fra Dokka på en tredjeplass. Steinar Gjøranli kjører jo meget bra bil, men har ikke fått anledning til å følge opp så mye i EM-rundene så langt denne sesongen. Neste passering for Per Eklund var 1.20.06. 06. De raskeste førerne fra treningen kommer nå etter hvert i de to siste heatene. Så passerer Sune på 1.24.72. Leder fortsatt foran Bengt Ekström og Steinar Gjøranli. Mens Jan Roar Bjørklund ligger på en siste plass. Banen her på Lyngås er jo 1000 meter lang. Det er 60% asfalt og 40% grus, som er bestemmelsene skal være rundt i rallycross.
som altså fikk sin fødsel i 1967 da RAC Rally i England ble avlyst på grunn av munn- og klovsyke, så måtte man finne på et eller annet for å beskjeftige førerne. 2.02.60 passerte Per Eklund på, 2.08.16 her på svensken. Og Per Eklund jo klart, klart best i divisjon 2 så langt, 2.43.65 har han. Og Mats Lett Sørensen fra Danmark, 3.06.81. Her det et ganske stort sprang, det jeg var inne på dette, at det veldig store forskjeller her. De som virkelig satser. Martin Skanke for eksempel har jo et årsbudsjett på godt over 2 millioner kroner. Det samme har vel Kenneth Hansen for eksempel, og et par tre av de andre som vi skal treffe i de to siste hit. 2.43.65 var sluttiden til Per Eklund. Og 2.51.08. Det nest beste tide på vinneren her av dette hitet, nemlig Sune Andersson fra Sverige. Vant altså foran Bengt Ekström og Steinar Gjøranli. Her får vi en stilstudie av Sune Andersson fra Uppsala. Vi ser Bengt Ekström bak der. Som kjører med i den gule BMW-en, som kjører med mye deler fra den gamle bilen til Aril Martinsen, som mange husker fra en del år tilbake. Så det da litt klem og litt blomsterutdeling, og her ser vi tidene i dette hitet. Sune Andersson 2.51.08 som jeg sa, Bengt Ekström 2.53.68, Jos Sterkenstad 2.54.96, og så kom etter hvert Jan Roar Bjørklund opp på en fjerde plass. I det neste heatet skal vi møte fire mann, nemlig Will Gollop fra England. Europamester fra 1992, har hatt noen litt svakere sesonger. Så har vi Bjørn Skogstad da, som har 20 EM-seire, 19 av dem i divisjon 1. En EM-seier i år i divisjon 2, Europamester i divisjon 1 fra 1988. Så har vi Martin Iversen fra Sarpsborg, som hadde en fin tredjeplass i Nederland for 14 dager siden. Og så har vi Mikael Jernberg fra Sverige. Helt innerst, altså til venstre dette bildet. Vi har Martin Iversen i den gule bilen, vi har Bjørn Skogstad nest lengst til høyre. Og så har vi Will Gollop i den rød-svarte bilen. Skal igjen sammenligne med rundetider, og her det Bjørn Skogstad som tar ledelsen foran Mikael Jernberg. Bjørn Skogstad, som vant altså i Portugal i år, tok sin første EM-seier i divisjon 2 sammenheng. Martin Iversen langt ute, har problemer i den indre svingen. Deler jo denne bilen med faderen Jan Arthur Iversen, som kjører fra tid til annen. Men Martin har kjørt de siste gangene. 40.14 var passeringstiden til Per Eklund. Skal vi se her da på Bjørn. 39.19, det raskere enn Per Eklund. Det bra, Bjørn. Bjørn som har hatt en del problemer med bilen, både denne sesongen og forrige sesong. Men som vi vet, kan kjøre virkelig fort bil når han får det til å klaffe. Inner altså foran Mikael Jernberg. Will Gollop. Passeringstiden til Per Eklund her var 1.20.06. Og Bjørn kommer her. 1.20.06. Det går langsommere. 1.21.09. Han ligger bak Per Eklund nå. Og Mikael Jernberg har også kommet noe nærmere. Will Gollop har en luke der, og så ligger da Martin Iversen helt bakerst. Vi ser her med Mikael Jernberg. Kommer fra Skiene, nede på vestkusten, ligger ved Varberg. Mens Bjørn Skogstad jo fra Oslo nå. Martin Iversen fra Sarpsborg, som jeg sa. Will Gollop fra Kent i England. I dag, neste passering til Per Eklund, 2.02.60. 2.03.07. Og så
går Will Gollop forbi Mikael Jernberg opp på plass, og så kommer også Martin Iversen forbi. Mikael Jernberg har problemer der. Tekniske problemer, bilen så vidt tusler av gårde. Skal vi se på sluttiden til Bjørn Skogstad. Sluttiden her. Her er Sune Andersson, 2.51.08. Sluttiden til Per Eklund, 2.43.65. 43-65, det den som gjelder på Bjørn Skogstad. Jeg tror ikke han greier den, Bjørn, men skulle gå inn på en forløpig annen plass. Ja, det gjør han. 44-63 og nest beste tid på Bjørn Skogstad, men det et tid igjen altså, med tre kjører i. Vant foran Will Gollop og Martin Iversen i dette heatet. Ja, da sier jeg at Kenneth Fredheim står klar med mikrofon og med Reodor-felgen utstyret på der, på premieplata for å ta imot Bjørn Skogstad. Ja da, det er ikke Il Tempo Gigante som kommer riktig nok, men det er en fin bil for det, og en bra sjåfør inni. Skal vi se om vi får Bjørn ut etter hvert der, og får oss hjelmen og litt sånt, og høre hva han sier. Hyggelig med en hit-seier for Bjørn Skogstad her på Lyngås. Ja, Bjørn. Velfortjent hyllest fra publikum her. Ja, Bjørn, du var foran Per Eklund på første runda, men i mål så var du et snaut sekund bak. Hva sier du om det? Nei, jeg tror jeg har ryket en drivaksel på høyre side, så det er... Jeg tror det kan være grunnen. Jeg skal ikke love å si at det har skjedd, men det er et eller annet rart. Så jeg måtte ta det litt pent på slutten her, men jeg har mer å gi. Jeg undervurderer dekka mine, og kanskje meg selv også i innbremsningspunktene. Så jeg sier ikke at jeg kan mye mer, men jeg tror det. En grei start og lovende foran morgendagen, kan jeg i hvert fall si da. Ja, starten var bra, og jeg kom igjennom på en hederlig måte i dag, og kan sove godt i natt. Lykke til. Ja da, Bjørn, han kan nok enda mer enn dette her han. Her ser vi tidene. Bjørn Skogstad altså, 2.44.63, som nest best etter Per Eklund. Will Gollop, 2.47.38. Det er vel Will Gollop nede på en... Ja, skal vi se, han er nede på en tredjeplass han. Og så så vi de andre tidene. Og så det siste hitet da i divisjon 2 i dag. Med, skal vi begynne nedenifra, for det innerst, nemlig Martin Skanke. Vunnet 6 ganger her, 5 ganger Europamester Martin. Det vel unødvendig å presentere han nærmere etter hvert. I midten Tommy Kristoffersson fra Arvika i Sverige. Og så da helt til høyre etter hvert i et bilde i knallrød bil. Fjorårets Europamester Kenneth Hansen. Vunnet i Sverige, i Storbritannia, Irland i år, mens Martin har vunnet i Frankrike, Belgia og Nederland. 5 EM-titler har Kenneth, samme som Martin. 4 av dem har Kenneth i divisjon 1. Og så titelforsvarer da, mens Martin har også 5 EM-titler, vet vi. Og så skal vi se da. Martin var klart raskest på treningen tidligere i dag. Nå er det tørket nesten opp her. Og starten tredje byer i rallycross, vet vi. Nå går starten, og Kenneth, der han foran Martin. Nei, Martin presser seg inn der, det helt side ved side. Og Martin kaster seg foran nedover over haugen. Og har klar ledelse, Martin Skanke. Nå gjelder det å bremse riktig da. Vi ser det tørt her i indre bane. Og Martin har vist flere ganger denne sesongen at han har kjørt på innsiden av huet. Han har jo vært litt ubetenksom for å uttrykke seg mildt enkelte ganger tidligere. Men nå kjører han veldig bra, og vi skal sammenligne med tiden etter Per Eklund. 40-14 var første passering. Kenneth Hansen på han, og Kenneth er langt ut. Tommy Kristoffersson, 37-39. 37-39. Klar ledelse på Martin foran Per Eklund. Tommy Kristoffersson er foran Kenneth. Det ser ut som Kenneth kan ha noe problem med bilen, jeg vet ikke. Han kjører jo vanligvis like fort som Martin, Kenneth Hansen. Veldig sympatisk kar Kenneth fra Jøtene i nærheten av Kinnekulle. Neste passering på Per Eklund var 1.20.06. Se på den tiden. Hva stopper klokka på? 16.23. Han er i form.
klasse for seg, Martin Skanke. La oss inderlig håpe at det holder for Martin. Vi har opplevet både triumfer og vi har opplevet nedlag for Martin her, og mye skuffelse. Men du, verden og mye moro, denne mannen som er blitt 50 år etter hvert. Hvor er han fra? Er han fra Tana, eller er han fra Drømbak, eller er han? Hvor er han fra? Ja, han er en internasjonal figur, Martin Skanke. 2.02.60 var siste eller nest siste passering på Per Eklund, som altså har beste tid så langt da. 2.02.60. Og Kenneth har fortsatt problemet bak der. 1.55.62. Ikke noe god åpning for Kenneth Hansen denne dagen. Tommy Kristoffersson i sin Audi, som yter rundt oppi mot 700 hestekrefter når han skrur skikkelig på turboen. Mens Martins nye motor da, de har jo jobbet med denne nye motoren til Martin i hele sommer. Rolf Arnestad, som er sjefsmekaniker i teamet hans, den bremser nå 658 hestekrefter, sies det. Slutt inn til Per Eklund, som er best. 2.43.65. 2.43.65. Og hvis det holder inn, ja, nå synes jeg Tommy har kommet en god del nærmere. Men det skulle ikke være noe tid at han får beste tid, og så har Martin problemet. 2.39.36, men det var tydelig at Martin hadde et eller annet problem. Men så vidt jeg kunne bedømme, så var han en halv meter foran Tommy Kristoffersson i mål. Og takk for det, Martin, for det ene poenget og den rundeseieren. Se her, får vi det hele om igjen. Og ja, ja da, Martin var foran. Martin var foran på dagens foreløpig beste tid. 2.39.36. Og Kenneth Fredheim, du får spørre Martin, hva var galt med bilen på slutten? Det skal jeg gjøre når han kommer seg ut der. Han ser litt tankefull ut faktisk når han sitter inne her. Selv om han vel altså er 4 sekunder foran Per Eklund, så var det tydelig at Martin hadde litt problemer på slutten. Ja, han hadde 2.39.50, hadde jo Tommy Kristoffersson da, så han hadde nest beste tid i divisjon 2. Nå kommer Martin her. Ja, Martin, i en klasse for deg selv, sa vi underveis her, men så på slutten så kom Tommy Kristoffersson nærme deg. Ja, jeg hadde bare driv på bakhjula den siste halve runden, kan du si, eller smal rett her oppe, så det ble litt dårlig med skyt fremover. Det var jo synd, men det kunne bare gjøre med det. Men det var vanvittig bra, så lenge det holdt hele bilen. Ja, det var jo det. Nei, da, men guttene fikser nok det her forholdsvis fort. Smell og ras inn, jeg vet ikke hva det er. Så alt er i orden til i morgen, det kan du berolige TV-seerne med. Ja, det går ut. Ja, vi har såpass reservedeler med oss at det går nok bra. Lykke til videre, Martin. Ok. Ja, da kan jeg være sikre på at Rolf Arnestad og de andre gutta, de fikser dette. Her ser vi starten altså, som var kolossalt jevnt. Kenneth Hansen var ørlite grann foran, men så hadde Martin fordel av innersporet her og ga seg ikke. Det er veldig viktig her å komme seg foran i starten, og Martin vant altså til slutt, selv om han bare hadde drift på bakhjulene den siste halve runden, som han selv fortalte. 2.39.36, 2.39.50 altså på Tommy Kristoffersson, Kenneth Hansen på tredje plass. 2.41.75, de tre raskeste tidene dette siste hitet. Per Eklund på fjerde, dette kommer vi sikkert tilbake til når vi får opp den siste lista. Men Martin Skanke, han skal intervjues i ja, hytt og pine, som en kollega meg pleier å si. Og dette skulle jo gi alle tiders utgangspunkt da, for morgendagens to siste kvalifiseringsomganger. Og her ser vi det litt på blått, at Martin har fått ett poeng. Godt utgangspunkt, Tommy Kristoffersson 2, Kenneth Hansen 3, Per Eklund 4, Bjørn Skogstad hyggelig med en femteplass. Og det er jo slik da at når tre kvalifiseringsomganger er kjørt, så er det de to beste plasseringene til hver fører som teller. Og en mann som har vunnet to kvalifiseringsomganger, han står igjen med 2 poeng og også vil få pole position, eller beste startposisjon i A-finalen. De 5 med lavest poengsum, de går rett til A-finalen, de 5 neste går til B-finalen, og de 6 siste, de går da til C-finalen, og så er det slik at C-finalevinneren går til B-finalen, og B-finalevinneren går til A-finalen, hvis noen skjønte noe av dette. Men det skulle vel gå relativt greit. Ja,
det ble mye dramatikk det med Martin og de andre, men denne mannen, nemlig Gunnar Kittelsen, han vant å banke blekk, for han driver bilopprettingsfirma i Oslo, en av, etter manges mening, verdens beste bilopprettere. Nå har han fått seg en liten trykk, og jeg kan fortelle at Gunnar Kittelsen, han hadde tredje beste tiden i divisjon 1 i første kvalifiseringsomgang etter Stig Olof Valtrisson og Eivind Oppland. Og Kenneth Fredheim, du står der nede sammen med Kitta. Jeg står her sammen med Kitta, en av de virkelige superveteranene i rallycross-sirkus, og Jon sier at du vant å banke blekk, og du en av verdens beste bilopprettere, sier Jon. Ja, det kan ikke jeg svare på, men at jeg banket mye blekk, det er bare for jeg sikkert. Men Gunnar, du kjørte et knallløp i dag. Du har tredje beste tid i divisjon 1. Ja, jeg er veldig fornøyd i dag, for jeg dummet meg ut på starten for at jeg hadde litt for lavt varv, og da gikk motoren i kjelleren. Og da måtte jeg jo ta igjen det på, altså, for det var flaut. Gunnar, det er mange team her med masse millioner i ryggen og masse mekanikere og folk. Du tar av dette selv. Ja, ikke jeg da. Vi har Dag, mekanikeren min, han er jo fem da. Så vi bosser på jobbing her. Og du ser blir litt svart da, men det går noe vasket igjen. Men du ser lys på tilværelsen foran morgendagen i hvert fall? Ja, jeg synes det har veldig godt utgangspunkt i morgen. Det vil jeg si altså. Lykke til. Takk skal du ha. Ja, takk skal du ha, Kenneth og Gunnar Kitta. Nå ser jeg at bilene til både Martin Skanke og Kenneth Hansen er på vei inn i depot, så jeg foreslår for Kenneth Fredheim at du beveger deg inn til Rolf Arnestad, hvis du kan det, inne i teltet til Martin Skanke, så kommer nok sjefen, her ser vi bilen til Martin, kommer nok sjefen snart, og da tenker jeg at mekanikerne skal kaste seg over bilene, og så kan vi prøve å få høre hva som skjedde med Kenneth Hansen, som vel ikke var 100% fornøyd. Her er altså bilen da til Martin Skanken for Escort RS 2000 med 658 hestekrefter når det virker på alle fire hjula, som det altså ikke gjorde i den siste halve runden i dag. Og Kenneth Fredheim, du er vel på plass, du får overta der nede. Ja da, jeg er inne her, jeg og de driver og får bilen på plass her. Det er allerede, kan jeg fortelle, stor aktivitet, så bak kameramannen vår nå så lukker duken seg. Så her skal det skje ting i depot, det er ingen tvil om. Her ser jeg Birgit, kona til Martin, er på vei inn i bilen nå. Ja, vi ser at Martin sitter og snakker med kona her, som er teamsjef. Her er en familiebedrift, og det er vel ikke datteren på 6,5 med Lisa så langt unna heller? Nei, jeg tipper at hun er i nærheten her, vi ser jo ikke akkurat nå, men jeg vet jo at Martin måler budsjettet sitt i Barbie-dokker, så jeg vet hvor mye dette har kostet. Hun har vel nok fra før, tenker jeg. Jeg vet ikke om du kan få tak i Rolf Arnestad, jeg er sjef selv, skal du ta et ord med sjefen selv først? Vi tar et lite ord med sjefen selv her. Martin, hvilken diagnose har dere fått stilt foreløpig? Mellom aksjen. Hva vil det si? Hvor lang tid og mye jobbing blir dette her før morgenen? Nei, det tar vel en halv times tid å bytte den, sånn jeg vet ikke, klart det er 20 minutter, alt litt sånn. Vi må opp med tunnelen her også. Jeg kjørte da en tre kvart runde med bare framhjulstrekk. Men det er jo det som er, eskorten har jo vanligvis bare framhjulstrekk, så er det klart fort går det ikke, fordi at vi har en mellomdifferensial som vi ikke har lov til å kontrollere når vi kjører. Så derfor ble det litt problem. Jeg skal si litt om kjøringen din og sånn i ettertid, så virker det jo som gubben selv er i form. Jo, jeg er i form. Bilen går veldig fint, men som sagt, det kan altså skje småtterier og sånt, og da noe skjedde det nå, jeg vet ikke, men jeg tror i hvert fall at det er mellom aksjen. Det kan være en drivaksel foran, men noe er det som ikke driver i hvert fall. Når vi så på kjøringen der ute, så lenge det gikk bra, så gikk det jo styggfort, og vi vet at du har brukt sommeren godt og har gjort mye arbeid i sommer. Ja, vi har jo jobbet i sommer, men ting har jo kommet suksessivt, ikke sant? Forståelsen av å kjøre kontrollert, ny motor har vi bygd, bilen er bare bedre og bedre for så vidt. Nei, bilen er sånn som meg. Det selv om han blir, det bedre blir han. Ja. Akkurat som god vin. Ja. Det blir jo dårlig med tid å drikke vin når man skal jobbe sånn og kjøre og herje. Og som gamle gutter. Men det får vi ta en annen gang. Men ikke noe stor panikkstemning i hvert fall, Martin, selv om du bare så vidt kom deg først i mål her. Neida. Alt i år. Ok. Det er bra.
Ja, der så jeg er Rolf Arnestad som står på hodet inn I bilen der, på motsatt side, Kenneth. Han står på hodet inn I bilen, han holder på Rolf Arnestad, sjefsmekanikeren til Martin, og her ser vi en reaksjon inn I bilen. Grip tak inn. Nå begynner det å skje ting her. Det litt trangt her, skjønner du, Jon, så jeg skal prøve å... ja, men du har jo en slank hendekropp, du. Ja, visst, ja, visst. Så her ser vi altså innsida I en rallycross-bil. Det jo ikke akkurat luksuriøst. Her det bare akkurat det det behøver å være. Så skal jeg prøve å få kommet meg rundt her bort til Rolf Arnestad. Skal vi høre litt grann. Ja, som vi ser, som jeg var inne på, disse bilene jo bygd for fart og ikke minst for sikkerhet. Vi har sikkert sett glimt av veltebøylen og sikkerhetsburet som omgir føreren. Og det brukt masse eksotiske materialer som kevlar og andre ting som man kjenner fra flyindustrien blant annet, for at bilen skal bli så lett som mulig. Martin Skanke altså, best tid I divisjon 2 foran Tommy Kristoffersson, Kenneth Hansen, Per Eklund, Bjørn Skogstad på en femteplass, Will Gollop på en sjette og Martin Iversen på en sjunde plass I divisjon 2. Her ser vi Rolf Arnestad. Vær så god, Kenneth. Ja, Rolf Arnestad, Martins sjefsmekaniker, hva slags arbeid det som står foran deg her nå? Nei, vi har en mellomaksel som røykt da. Det ikke akkurat noe sånn kjempejobb da. Det mer sånne ting som vi må ta bort for å komme til, men selve jobben ja, 20-25 minutter så den klar igjen. Dere har jo fått en viss rutine på å bytte både det ene og det andre under med høytrykk I skallen her, på å si det sånn. Ja, vi har jo det, men jo flere ganger du gjør det, jo lettere blir det etter hvert, så vi har fått god trening, kan du se. Så nei, det egentlig bare peanutsjobb dette her, altså. Så vi lover alle at alt I tipptopp stand her til I morgen. Å ja da, pluss det til. Det bra. Ja, vi gleder oss til I morgen. Det gjør vi alle sammen. Hektisk aktivitet hos Martin Skanke, og ikke mindre aktivitet inne I teltet til Kenneth Hansen. Og der står også vår egen Kenneth klar. Ja da, vi inne I depot Kenneth Hansen, og det litt roligere her enn det var inne hos Martin. Du hadde en veldig god start, Kenneth, men så det ut som det gikk litt dårligere etter hvert. Ja, starten var veldig bra, men sen hadde jeg og Martin en liten, vi kjørte ihop lite I første sveng da. Det var inte mycket att säga om, det blir ju tätt ibland då. Men sen hade jag väl gjort kanske ett litet fel däckval så att jag hade ingen möjlighet att följa med Martin helt enkelt. Och jag provade ganska hårt första varvet men sen såg jag lite för dåligt också I målsvängen så jag drev ut lite. Och då kom ju Kristoffersson och swishade förbi så då var det bara att försöka jaga så gott det gick. Nettopp et sånt før vi så jo at, at Martin altså kjørte forbi der oppe. Det et lite bingospill hva man velger av dekket? Ja, det kan man säga. Sånt här före då så det ju det. Och jag trodde väl att det skulle vara torrare än vad det var och gick lite åt det hållet då, men det var ett felval. Och hade jag fått starten så kunde jag ha blivit en annan utgång, men det är ju samtidigt kul när det är jämnt. Men sen for Martin, sen såg jag bara bakdelen längre och längre bort. Så idag ska vi se så var du drøye 2 sekunder bak Martin och det regner du med å jevne ut med noe dekk I morgen, eller? Ja, helt klart. Det normalt for meg, så mange ganger så starter det lite dårligt på lørdagen her på Lyngås, så det nog bra, for då motiverer man seg veldig hårt på søndagen, så I morgen det åtgjerdet. Du har et veldig profesjonellt team I ryggen her. Du fabrikkjører. Alt perfekt for deg, eller? Ja, mye bra bil har vi, og et bra team, og allting fungerer jättebra. Vi jo inget fabriksteam, så, utan vi et fabriksstøttet team, som man jo tillegger, så at... Men vi, som sagt, vi har ett mycket bra material så att det ska vi inte skylla för mycket på. Det är chauffören det beror på också. Ärlig ord. Det var ju ett fantastiskt uppgör mellan dig och Martin I fjolårets A-final. Vi kan hoppa på ett lika fantastiskt uppgör I morgon. Och vi har tänkt som en avslutning på den sändningen att visa nettopp detta rysaruppgöret mellan er I fjol och då kan du få introducera det till TV-seerne. Okej. Okay. Ja, I fjol var det en härlig rysare och I morgon kommer det att bli något liknande. Kanske inte lika tufft, men vi ska verkligen fightas. Så mina damer och herrar, så är starten där och Kenneth Hansen har tagit starten. Kenneth Hansen for frem och tog starten föran Martin Skanke, men det ska köras I 6 runder och nu Martin, nu måste du köra förnuftigt. Så dyttes det och det dyttes och det dyttes. Och Kenneth Hansen är förbi, men vad sker nu? Vad sker nu? Kenneth Hansen kommer tillbaka.
Martin er forbi, men er det diskvalifikasjon eller hva er protester på gang her? Jeg vet ikke. Kenneth Hansen er på annen plass, så er Barry Squibb på tredje og Will Gollop på fjerde. Og så er Martin ute på siden og nede på en tredjeplass. Her foran Will Gir igjen. Kenneth Hansen leder, Barry Squibb på annen plass, Martin på tredje. Og nå må du holde hodet kaldt, Martin. Og vi vet at med seier her så vil Kenneth Hansen være europamester allerede 1994 for første gang i sin karriere i divisjon 2. Det vet vi. Han har jo 4 EM i divisjon 1 fra tidligere. Ble nummer 2 i fjor etter Jean-Luc Payet. Og så ser vi at Martin ligger og trykker der. Har ikke gitt seg på Kenneth Hansen. Her skal det kjøres for fullt, og det er ennå 4 runder igjen. Han er oppe på annen plass, forbi Barry Squibb, forbi Will Gollop, Tommy Kristoffersson og Stig Blomqvist på siste plass. Og se på Martin der, og så må du bremse, og så prøve å gå på inneren. Det prøver han nå over railen, men kommer ikke forbi. Kenneth Hansen sperrer. Ja, sperrer altså helt lovlig, selvfølgelig. Det er sånn det skal kjøres, ikke gi noen muligheter til de bak. Og så er Martin opp på siden. Og dette er en situasjon vi husker fra gamle dager med Per Inge Valfridsson. Hvor blir han der, Martin? Du kommer deg inn på annen plass, gjør du det, foran Barry Squibb. Du verden for en kjøring der i denne finalen. Dette er ikke noen ting avgjort. Og så ser vi han her oppe i hekken på Kenneth igjen. Martin vet han må vinne her for å ha mulighet til å bli europamester. Så er han oppe og trykker på Kenneth igjen. Og er forbi! Og hør på publikum! Hør på publikum! Og Martin greier å dra inn bilen. Og dette må bli et oppgjør for jury og for dommer og for alle. Kenneth Hansen er på han. Barry Squibb på tredje med Martin Skanke leder. Det er 2,5 runde igjen. Du verden, for jeg har aldri sett maken til kjøring her på Lyngås. Og så er Kenneth Hansen og dytter Martin ut. Men Martin gir seg ikke. Kommer tilbake. Ligger nå på tredje bak Barry Squibb. Og Kenneth Hansen leder. Og Martin kjører. Will Gollop ligger bak og trykker på Martin. Martin har nå en luke. Og har han punktert på venstre forhjul? Det kan, skal vi se, når han kommer litt nærmere her. Ja, det kan se sånn ut. Ja, det virker som han har punktering på venstre forhjul. Det har han, ja, helt typisk. Martin vil bli sist i denne finalen, det er helt klart. Men om det blir noen protester og jurymøter etter dette her, jeg kan ikke skjønne hva vi skal med jury og dommere hvis de ikke skal tre sammen nå. På maken til kjøring både av Kenneth og av Martin. Ja, det var jo de to som var i tottene på hverandre i de 4 første rundene før Martin fikk nådestøte der med et punktert forhjul. Kenneth Hansen, mine damer og herrer, går inn og blir europamester divisjon 2 1994 her på Lyngåsbanen. Velkommen til Lyngås motorbane i Lier Tranby utenfor Drammen til årets 9. av i alt 12 EM-runder i rallycross. Vi skal i dag være med på de 2 siste kvalifiseringsomgangene og selvfølgelig finalen. Og det er kommet massevis av mennesker. Været er betydelig bedre enn det var i går. Og i går var jo henholdsvis Stig Olof Valfridsson og Martin Skanke raskest i divisjon 1 og divisjon 2. Det er som vanlig Norsk Motoklubb avdeling Drammen, NMK Drammen, som står for arrangementet her. Og i den forbindelse så har Kenneth Fredheim fått besøk i sitt lille hjørne. Ja, takk for det. Lyngås er jo utvilsomt motorsportens Holmenkolldag her i Norge. Og her i det lille hjørnet da, har jeg fått besøk av Rikard Støen. 12 år har du vært formann i NMK Drammen. Og en spesiell ting med dette stevnet i år er at NMK Drammen er 75 år. Og dette her er et stort løft for en liten klubb. Lyngåsbanen ble åpnet i 1972, så banen er 24 år i dag, samme året som klubben er 75. Det har vært en enorm utvikling her, som du sier. 24 år har banen vært åpen. Første EM hadde vi i 1980. Vi får noen historiske bilder på skjermene våre etter hvert her, som vil illustrere denne fantastiske utviklingen vi har hatt her. Vi ser disse bildene mye på. Folk var allerede den gang.
I 1980 så var banen overfylt av folk, og sånn har det stort sett vært siden. Lyngåsbanen har en layout som gjør at alle folk ser alt som foregår, og den har vist seg å ha en spennende utformning som gjør harde dueller. Alle husker vel finalen fra i fjor, for eksempel. Nettopp det, den er uforglemmelig. Her er et oppgjør fra 1978, dette er amatøropptak, og det er Volvo-mafian, blant annet med Per Engseth, som var litt borte og dulta på Martin der, ser vi. Det har vært mange morsomme oppgjør opp gjennom året. Den gangen var det Volvo mot Martin Skanke, og Martin Skanke er fortsatt absolutt i topp-teten enda. Du er også president i det internasjonale, eller det europeiske rallycross-forbundet. Det er en liten idrett internasjonalt, og fra en sped begynnelse så kjøres i dag tross alt på 12 europeiske arenaer. Ja, og det er flere som banker på døra som vil komme. Det er jo voldsom interesse fra de tidligere østeuropeiske landene. Vi har Tjekkia med for første gang i år. Vi hadde et prøveløp der i fjor, og der er det enorm interesse, ikke bare blant publikum, men også direkte fra regjeringshold. Noen korte ord om fremtiden for rallycross. Hvordan ser du den? Vi ser for oss at divisjon 2 bør være omtrent som den er i dag. Den klassen med Kenneth og Martin, den vil ingen være foruten. Men vi ønsker å forandre divisjon 1 til å bli en nok så lignende divisjon 2, men bare med tohjulstrekk og noen restriksjoner på motorstørrelse. Vi gleder oss til fortsettelsen, og dette her er en fantastisk helg i hvert fall. Lykke til med arrangementet. Takk skal du ha. Nå er det ikke bare i Tsjekkia at regjeringen er opptatt av rallycross. For noen minutter siden åpnet justisminister Grete Faremo årets Lyngås-stevne, og hun avsluttet på denne måten. For en vidunderlig tanke at Mr. Rallycross, Martin Skanke, i dag fører an i dansen mot regjerende mester Kenneth Hansen. Da blir det jubel i by og land. Hilsen regjeringen Gro Harlem Brundtland. Ja, justisminister Grete Faremo, det var en lyrisk og pangåpning på den offisielle delen av Lyngås-stevnet i år, og fortell litt om ditt forhold til motorsport. Ja, jeg har jo etter hvert lært at dette er en sport som har brakt mange unge inn på rett vei etter kanskje å ha vært med på en del ulovlige ting, og det synes jeg er veldig viktig. Og litt om dine personlige favoritter i dag da? Ja, jeg synes Martin Skanke skal ha litt ekstra oppmerksomhet, jeg synes det. Det er viktig med sånne forbilder, også hvis du tenker på både trafikksikkerhet og lærdom om dette her. Ja, virkelig, og derfor så var jeg utrolig glad for og ønsker også å understreke det Martin Skanke selv sa her for et par dager om at faktisk så er det viktig, uansett om man er engasjert i sporten eller ikke, å tenke hvordan man oppfører seg i trafikken. Da skal du ha god fornøyelse med Lyngås-stevnet i dag. Jo, takk for det. Ja, både justisminister Faremo og alle de andre tusenvis av tilskuerne her på Lyngås får nok en fin dag. La oss se litt på EM-stillingen i divisjon 1 før vi kjører det hele gang. Og der leder en nordmann, Eivind Oppland, med 127 poeng etter å ha vunnet 4 av de alt 8 EM-rundene som er kjørt så langt. På annen plass, Gunde Svan da, 119 poeng. Han har bare vunnet en eneste omgang. Og på tredje, Jos Kuipers fra Nederland. Han har vunnet 2, men ble disket i den siste Nederland som han egentlig vant, og han kan bli en farlig mann etter hvert. I går, i den første kvalifiseringsomgangen, der vant en svenske, Stig Olof Valfridsson. Han var drøye sekunder faktisk raskere enn Eivind Oppland, som da fikk 2 poeng, Valfridsson 1 poeng. Det er jo plassiffer her i hver kvalifiseringsomgang, mens vår egen veteran Gunnar Kittelsen kom inn på tredje plass og fikk 3 poeng. Ludvig Kunspet ser vi her nede på en sjette plass. Vi er kommet til det fjerde heatet i annen innledende omgang i divisjon 1. Og her skal vi møte da, vi tar nedenifra, for det er pole position, altså innenifra, Eivind Oppland. Lederen av divisjon 1 så langt da, nummer 2 i går, så har vi utenfor han Jos Kuipers fra Nederland. Han hadde tredje beste tid i går. Så Ludvig Kunspet fra Norge og Kvinesdal, 103 der. Og så brødrene Nelis og Ruud Verkooyen fra Nederland. De må vel kanskje finne seg å spille en liten statistrolle.
For Eivind Oppland, Jos Kuipers og Ludvig Hundspeth, de tror jeg vil dominere dette hittet. Som dere ser så har det begynt å regne kraftig igjen, dessverre. Banen er veldig våt og veldig glatt, særlig i denne indre skankesvingen. Så da får vi se da. Leif Simensen, den nye starteren, han har felt under full kontroll. Man har litt problemer med tjuvstartautomatikken her. Disse små følerne og reflektorene som ligger nede i banen, de blir dekket med vann, og dermed så utløser tjuvstartsystemet slik at den røde lampa blir stående og blinke. La oss håpe at det går greit. 30 sekunders skilte, fire runder altså, og der gikk starten, ja. Og det er de to nordmennene som fylker frem. Det er Eivind Oppland i indre bane foran Ludvig Hundspeth. Skal vi se om Ludvig da? Nei, da Eivind hadde fordelen av innersporet og pole position. Og så skal vi se, nå er det spennende. Nå gjelder det da, de drar med seg. Også her står begge på tvers. Ludvig ut i brøyta der, eller i på siden. Men Eivind Oppland, han kom seg velberget igjennom. Ser vi de to nederlenderne, alle bakerst. Ser vi Jos Kuipers da, som er kanskje den farligste utfordreren til Eivind Oppland i kampen om årets EM-titel, i og med at han bare har 6 av 8 løp som teller så langt, og kan plusse på altså 2 nye poeng. Skal vi sammenligne med de foregående tidene, passerer der på 43-40. Det er Lasse Selström fra Sverige, fra Östersund, som har beste passeringstid der, og beste sluttid så langt i divisjon 1 i den omgangen med 42-51, så han ligger bak der, Eivind. Men jeg tror nok at det virker i hvert fall som det er blitt glattere og glattere, og de drar jo akkurat i dette området med seg grus og sand fra det øvre partiet der og inn på asfalten. Men enn så lenge har det gått bra med Eivind Oppland, mens vi altså dessverre så at Ludvig Hundspeth, som hadde den femte beste tiden i går, han forsvant ut i geografien. Neste passering her hadde Lasse Selström 1.27.54, 1.27.54 og 1.28.09. 1.28.09, det er ikke langt bak. Så det gjelder altså å slå tiden da til Lasse Selström for Eivind Oppland for å få lavest mulig plassifferpoeng også i denne. Han fikk altså 2 i går da, i den første kvalifiseringsomgangen. Eivind kommer fra Trondheim, leder som vi har sett i Europamesterskapet dette året, etter 4 rundeseire. Neste passering hadde Lasse Selström 2.12.24. Ingen problemer med å holde Jos Kuipers fra Nederland bak seg. 2.12.24, sa jeg. Og her så kommer Eivind. Ja da! 2.12.01! 2.12.01! Nå går det fortere med Eivind. Og Jos Kuipers på annen plass. Ligger mange meter bak, så hvis det ikke skjer noe med bilen til Eivind, så skulle han kjøre inn til heatseier og til foreløpig beste tid. Men det kommer 5 sterke førere i det neste heatet, som vi skal se opp for. Blant annet vinneren av gårsdagens kvalifiseringsomgang, Stig Google Olof Valfridsson fra Sverige. Gunnar Kittelsen kommer da, men vi kommer tilbake til det heatet senere. 2.57.58 er bestetiden til Lasse Selström. 2.57.58, og så kommer Eivind gjennom, kjører rolig og fin, og får klart beste tid på 2.55.59. 2.55.59 på Eivind Oppland, og foreløpig ledelse i divisjon 1 i den andre kvalifiseringsomgangen i kraftig regnvær og veldig glatt bane. Det var noen som sa tidligere at det er omtrent som å kjøre på is i den indre skankesvingen. Synd for Ludvig Hundspeth, som kjørte bra i går, men han har en runde, en omgang til og gjøre det på. Her ser vi hva som skjedde i den første svingen. Eivind fikk nok en liten dult bak av Ludvig, men det var Ludvig det gikk utover, og der er Kenneth Fredheim klar med Eivind. Med en jublende glad Eivind Oppland står jeg her sammen med, ja, Eivind. Drøye 2 sekunder foran Lasse Selström i hit 2 og bestetid så langt. Jo, men nå, som sagt, nå kommer Valfridsson igjen. Han er spesialist på regn, og det blir nok tøft fremover. Vent å se til Valfridsson har kjørt, så jeg ser på veldig mye også. Ludvig eller venn, så traff man den bakken. Jeg skjøy meg hele bakken, og jeg tror bilen ser ganske stygg ut bak. Så vi får vente og se til det siste hitet har kjørt. Blir det vanskeligere og vanskeligere forhold nå? Ja, det var blankis. Det var forferdelig over toppen og ned mot skankesvingen. Og det var bare blåisen også, var det. Stå på videre, Eivind. Tusen takk for det.
Ja, det vil nok Eivind og alle de andre gjøre, for som han sa i neste heatet, det siste i annen omgang i divisjon 1, så kommer altså vinneren av gårsdagens kvalifiseringsomgang, Stig Olof Valfridsson, svensk mester i rally i år. Han har Gunnar Kittelsen. Her får vi først tidene da, Eivind Oppland 2.55.59, Jos Kuiper så vi på annen plass, men så går vi over til det neste heatet, Gunnar Kittelsen, som hadde tredje beste tid i går innenfor seg. Gunde Svan da, skiverdensmester, olympisk mester og jeg vet ikke hva, som nå kjører rallycross på heltid. I midten, Svein Nilsen fra Kristiansand, nummer 7 i går. Så er det jentene fra fotballaget til Lillestrøm Fram som bærer disse startskiltene ut. Og her sitter da Stig Olof Valfridsson, bror til Per Inge Valfridsson, som i høyeste grad har gjort seg gjeldende her på Lyngåsbanen i 1980. Han var jo europamester da, Per Inge Valfridsson, broren hans. Det er jo en stor familie som alle driver med bilsport. Og så er det Ingvar Karlsson da, helt lengst ute til høyre. Tidligere stor rallyfører, kjører på samme lag som Gunde Svan fra Nykjøping. Og så ser vi at det er Gunde Svan som tar teten her. Foran både Valfridsson og Kittelsen og alle de andre. Flott start av Gunde Svan. Vi ser hvordan han mestrer den indre svingen og leder foran Ingvar Karlsson. Toyota i teten der. Så ser vi at 108 Gunnar Kittelsen ligger helt bakerst og har problemer. Det passer seg så det ikke de to lagkammeratene fra Toyota-teamet skyver andre av banen. 40, ja, vi sammenligner med tiden til Eivind Oppland. 43-40 hadde han i første passering. 43-40 Eivind. Det var ikke best da, men så kommer Gunde. 42-44, ja. Han er nesten sekundet raskere enn Eivind Oppland, men vi husker at Eivind kjørte raskere etter hvert. Tar følge med Ingvar Karlsson. Det burde jo være her en fordel å være tidligere rallyfører. Og så ser vi at Gunnar Kittelsen kommer seg oppover i feltet med start nummer 108. Da vi følger med Kitta. Han så hadde den tredje beste tiden i går og står med 3 poeng. Gunde Svan var nummer 5 i går og bør vel forbedre det for å være sikret en tid i A-finalen. Og vi ser at Ingvar Karlsson, en veteran fra Nykjøping, han ligger og trykker. Og så var Gunde langt ute. 30 verdenscup-seier har jo Gunde i langrenn. 1.27 inne i bilen til Gunde. 1.27.59. Her ser vi hvordan Gunde på direkten ratter. Og han har virkelig drag på kjøringen, Gunde Svan. 1.28.09 hadde jo Eivind der. 1.27.59 hadde Gunde her i siste heatet. Så ser vi da kritiske indre svingen. Det går bra, de skrubber og skrubber. Ja, de kom Melberget gjennom denne svingen også. Siste passering, altså etter 3 runder, Eivind Oppland. 2.12.01. Jeg skriver så fort det er så stygt at jeg skal være lege. 2.12.01. Skal vi se da på Gunde. Siste passering altså. 2.13.08 da. Da skal vi se hvordan det blir vis-à-vis tiden til Eivind Oppland. Og her er vi inne i bilen til Gunde igjen. Se hvordan de jobber. Så har vi Kitta er helt oppe i ryggen. Han lå en stund helt sist, Kitta. Men Kitta er jo en mester i å ratte bilen sin. Det har han vært bestandig. Enten har vært bakkeløp, lysres eller grusres eller hva han nå har vært med i. Virkelig veteran. Og så prøver Ingvar Karlsson seg på utsiden der. Den kommer ikke forbi Gunde. Kjører rutinert Gunde. Imponerende hvordan den gamle skiløper har greid overgangen til rallycross. Og så ser vi også at Kitta er med der. Så husker vi sluttiden til Eivind. 2.55.59. Ja, det greier du ikke. 2.58.52. Og Kitta prøvde så godt han kunne på inneren der, men det gikk ikke. Han ble nummer 3 i heatet. 2.58.52. Det er bare tredje beste tid det for Gunde Svan i annen kvalifiseringsomgang. Det betyr at Eivind Oppland har vunnet denne andre kvalifiseringsomgangen. Og da skulle vel Eivind allerede være sikret en plass i A-finalen med en første og en annen plass, altså 3 poeng. Og her ser vi repetisjon av dette som skjedde, og der står Kenneth sammen med Gunde Svan. Her står jeg sammen med Gunde, ja, og Gunde, du lå jevnt med Eivind Oppland store deler av løpet, men i mål så er du cirka 3 sekunder bak. Ja, jeg hadde problemer på gruspartiet her. Jeg fikk ingen feste alls. Jeg åkte oerhørt sakta det, men det gikk bedre på asfalten. Så hva tenkte du, tredje beste tid i denne omgangen, hva sier du om det? Ja, jeg er nesten nøyd. Ok, lykke til videre. Takk.
Ja, nesten nøyd. Jeg synes Gunde skulle være godt fornøyd, for han har også en femteplass fra en gård, og en, også her ser vi at Ingvar Karlsson ikke gir ved dørene, selv om det er lagkammeraten som leder. Her var han helt oppe i hekken på Gunde, og holdt på å skyve han av banen. Men bra rattet av Gunde Svan, det får vi si. Her har vi tidene da, 2.58.52 og 2.58.98, det er vel tredje og fjerde tiden da, og så Kitta da på 3.00. Det skulle vel være den femte beste tiden på Gunnar Kittelsen i denne omgang. Og det betyr da at etter to kvalifiseringsomganger så leder Eivind Oppland i divisjon 1 med 3 poeng. To annenplass fra i går og førsteplass fra i dag blir altså 3 poeng. Gunde Svan på annenplass, 8 poeng. Så Gunnar Kittelsen på 9. Ingvar Karlsson og Jos Kuipers begge på 13. Og i øyeblikket så er disse fem da kvalifisert for A-finalen, men det skal jo kjøres en omgang til. Og så ser vi her nedover denne listen at Svein G. Nilsen har 23 poeng, Henning Solberg 25 og Pavel Kopny 26 poeng. Da skal vi over til divisjon 2, de verste trimmede bilene. Og her ser vi at etter 8 av 12 EM-runder så leder Kenneth Hansen, fjorårets europamester da, med 141 poeng. Etter 3 rundeseire. Martin Skanke på annen plass, 120 poeng. Han har også 3 rundeseire, vant de 2 siste i Belgia og Nederland. Og Jean-Luc Payet, franskmann som ikke er med her i dag, han ligger på tredjeplass med 101 poeng. I går så var Martin Skanke raskest da, fikk best tid av samtlige divisjon 2 og står igjen med 1 poeng. Tommy Kristoffersson var bare 1400-deler bak i samme hit etter at Martin ødela mellomakselen på slutten av hitet sitt. Fikk 2 poeng, Kenneth Hansen 3, Per Eklund 4, Bjørn Skogstad 5 og Will Gollop 6 poeng. Vi er klare for det fjerde hitet i divisjon 2 da. Og her møter vi tar nedifra her også, for det er fra indre bane, pole position. Tommy Kristoffersson fra Arvika i Sverige. Slått med bare 1400-del av Martin Skanke i går. Så veteranen også fra Arvika, Per Eklund, nummer 4 i går, gammel rallykjempe. Så europamester fra 1992, Will Gollop fra Kent i England, nummer 6 i går. Og så ytterst da Martin Iversen fra Sarpsborg, som var nummer 7 i den helt gule bilen, som vi så der. Men Tommy Kristoffersson i en Audi S2 Quattro. Han sitter i pole position og kjørte meget bra i går, og var så vidt han ikke slo Martin. Men Martin, må vi understreke, dere som så sendingen i går, han fikk jo en brudd på en mellomaksel. Per Eklund her, en gammel Norgesvenn, har vært med i tusenvis av år. Og her ser vi inne i bilen, eller så i hvert fall inne i bilen en stund, til Per Eklund. Så ser vi da Will Gollop i den rød-svarte, ja, gullfarvede bilen, det er masse farve på den, og Martin Iversen altså fra Sarpsborg helt ytterst. 4 mann i dette heatet. Og så langt så leder Camille Ferreken fra Belgia på tiden 3.03.72 i divisjon 2 i den andre kvalifiseringsomgangen. Da skulle vi være bortimot klare. Bare får ut noen biler fra indre bane der. Der går de unge piker fra fotballaget fortsatt i Lillestrøm frem ut med startskiltene. Og hitet er under starter Leif Simensens kontroll. Starter altså med grønt og rødt lys hvis dette virker. Elektronikken har litt problemer, som jeg sa nylig, med akkurat regnvær. 30 sekunder skiltet, som er en fast institusjon i motorsport, men det går jo langt mindre enn 30 sekunder til starten går, og der er det grønne lys i gang, og det er Tommy Kristoffersson som farer ut med en Martin Iversen, som har en tredjeplass fra Nederland for 14 dager siden. Han følger meget bra på, prøver seg på utsiden der nedover. Skal vi se da hvordan det ender nede i skankesvingen? Nei, Tommy, han er inne foran Martin Iversen. Det tror jeg var lurt av da, Martin. Han har kjørt bedre og bedre denne sesongen, Martin Iversen fra Sarpsborg. Det er Tommy Kristoffersson, og så Martin Iversen ned på tredje etter Will Gollop. Mens Per Eklund ligger på siste plass. Vet ikke om det har skjedd noe. Ser ut som det har skjedd et eller annet med bilen til Martin Iversen. Om det har gått en drivaksel eller et eller annet. Det vet jeg ikke. Han snurret hvertfall og ligger på klart siste plass. 42.39. Det er klart beste tid det. 42.39 etter en runde av de, ja, det er fjerde hitene som kjører, som jeg sa. Mer enn det neste.
stedet kommer altså de virkelige kanonene da, med Martin Skanke I spissen. Dette skal vi komme tilbake til. Tommy Kristoffersson, Will Gollop trykker på. Og dessverre for Martin Iversen, som hadde syvende beste tid I går, ligger helt bakerst på og da velger å stryke denne runden. Will Gollop prøver seg på innsiden, vil gjerne forbi Tommy. Det går ikke enn så lenge, men Will Gollop, som har hatt et par svake sesonger etter Europamesterskapet sitt I 92, han kommet meget sterkt tilbake. 1.26.56, 1.26.56. Det også klart fortsatt, klart raskest. Camille Freken hadde 1.31.73 her etter to runder. Virker det som Tommy har fått en mye større forsprang, og vi ser at Per Eklund driver og kryper opp I ryggen og prøver seg forbi, men Per han meget rutinert og valgte hvordan han og prøver seg på ytteren der. Det har vi sett I mange tilfeller at det har gått riktig galt og endt opp I jordvolden. Men ingenting avgjort enda I dette hitet. Det fortsatt en drøy runde igjen. 2.17.39 passerte her Camille Freken på. 2.17.39. Og som dere ser, det blir klart raskere enn dette. 2.09.34. 2.09.34. Og fortsatt samme rekkefølge. Tommy Kristoffersson, Will Gollop og Per Eklund. Og dessverre Martin Iversen på plass bak. Og igjen har Tommy Kristoffersson fått et godt forsprang over kulen der. Og ned mot skankesvingen. Og jeg tror ikke noen av de bak kan gjøre noe særlig hvis det ikke skjer noe med bilen til Tommy Kristoffersson. Og vil kjøre inn til foreløpig dagens beste tid I divisjon 2, annen kvalifiseringsomgang. Vi vil altså nå få så god tid som mulig, ikke bare vinne hitet. 3.03.72 leder Freken på. Og dette blir mye bedre. 2.52.88. 2.52.88. Og jeg tror faktisk at de to som fulgte bak, Will Gollop og Per Eklund, også krøp under tiden til Camille Freken fra Belgia. Så her hadde vi vel de tre raskeste tidene så langt I denne kvalifiseringsomgangen. Populær seier til Arvika-kjøreren Tommy Kristoffersson, som en veldig blid og hyggelig kar. Og Kenneth, jeg synes du skal ta en rask prat med Tommy der nede. Det skal jeg gjøre, han... Her får vi repetisjon, unnskyld, av starten, og se Martin Iversen, hvor fint han følger på. Men jeg vet ikke hva som skjedde, men at det var noe teknisk som skjedde etter hvert med bilen hans, det I hvert fall helt klart. Og da sier jeg vær så god til deg, Kenneth. Takk skal du ha, Jon. Her... Han smiler allerede langt inn I maska si, ser jeg her. Tommy Kristoffersson, nest beste tid I går. Du har hatt masse trøbbel I år, men nå du virkelig på hugget. Ja, nå går det fort, men jeg tror det var tur at ikke posten var ute, for jeg tror han har kjørt om oss, for det var så fruktansvært glatt, så jeg tykte det stod still I mange ganger. Men du akter å gi Martin Skanke og Kenneth Hansen kamp her I dag, du? Nå skal jeg prøve å jage dem om det går. Skal gjøre alt for å være med det. Lykke til. Ja da, det vil nok sikkert Tommy gjøre. Skal vi få tidene hvis vi har de klare? Her har vi altså, som jeg sa, de tre første der. De alle de tre første I annen kvalifiseringsomgang så langt. Camille Freken på 3.03.72 følger altså bak Martin Iversen dessverre litt lenger ned på lista. Så skal vi konsentrere oss om det siste hitet I annen kvalifiseringsomgang. Der det bare tre biler, men hvilke tre biler? Innerst her I gul bil, Martin Skanke, raskest I går, men så vidt bar da, på grunn av dette tekniske uhellet. Kenneth Hansen I midten, og så Bjørn Skogstad ytterst. Og Bjørn Skogstad, han har kjørt I mange år, men han ikke den veteranen som Martin. Vi har noen gamle opptak fra Hellerstadbanen ved Dahl I 1978-79. Da var Bjørn Skogstad for ung, og her står han tilbake til venstre, mens Martin I ny kjeledress han driver og stresser som han pleier. Og se etter hvert på de beundrende blikkene til Bjørn Skogstad, hvis vi får se han igjen der. Ytterst til venstre da, med skikkelig flotte kinnskjegg har han. Det har jo Martin for så vidt også. Blitt litt tynnere I håret etter hvert, godeste Martin. Her ser vi Bjørn Skogstad ytterst til venstre med beundrende blikk. Og det gikk ikke mange årene før Bjørn Skogstad satt I en bil. Da skal vi være klare og se hvordan Bjørn Skogstad greier å hamle opp, om han greier å hamle opp med sin læremester Martin, som har 5-1-titler, det samme Kenneth. Bjørn Skogstad har 1-1-titel fra 80-80 divisjon 1. Vant sin 20. seier I år da I Portugal, først I divisjon 2. Riktig I starten. Martin innersporet fordi han var raskest I går. Det veldig glatt, og de skal ikke bare vinne hit, men også kjøre mot tidene fra foregående hit. Og der vi I gang, og de helt like, men Kenneth litt foran.
Kenneth er klart foran opp i svingen etter Martin. Skal vi se da om Martin greier å bevare hodet kaldt og ikke gjøre noe dumt og komme seg helt yttersporet. Det er fire runder å gjøre det på, dere. Men her var det klart at Kenneth var raskest. Så at bilen fikk en liten dreining i starten. Men han kom fint inn. Firehjulstrekket dro det hele gang. 650-660 hestekrefter har jo disse bilene. Og nå har også Martin ulempen har ligget bak der og ser dårligere. 42-39 passerte Tommy Kristoffersson på etter en runde. 40-03, klart raskest. Vi ser da Martin kanskje, selv om han blir nummer to i hitet, kan kjøre seg inn under tiden til Tommy Kristoffersson. Han vant i går altså, står med ett poeng, vil da i så fall få to poeng. Mens Kenneth hadde tredje beste tid i går, og bør vel da vinne her i dag for å sikre seg plass og helst såkalt pole position. Så virker det kanskje som Martin har innsett at dette kan bli vanskelig å hamle opp med Kenneth. Ligger fornuftig bak og kjører med innsiden av hodet igjen. 1.26.56 hadde Tommy her. 1.26.56 etter to runder. Noterer vi på Kenneth Hansen 1.23.10, og da ligger Martin og balanserer rundt tiden til Tommy Kristoffersson etter to runder, mens Bjørn Skogstad ligger betryggende bak Martin igjen. Martin har noe i tankene der. Det er jo så glatt og så vanskelig på Lyngåsbanen i dag, kan vi si dessverre, at førerne innser at her gjelder det først og fremst å komme seg med berget i mål. 2.09.34 hadde Tommy etter tre runder. 2.09.34. Nå ser vi at avstanden mellom Kenneth og Martin øker. 2.05.89. Ja, igjen er Martin da rundt tiden til Tommy Kristoffersson. Men her har virkelig Kenneth Hansen, fjorårets europamester, og mannen som leder i EM i divisjon 2 så langt altså, med 21 poengs forsprang til Martin Skanke. Han har vist at kjøre bil, det kan han. Fire europamesterskap i divisjon 1 har Kenneth Hansen. Ett fra i fjor i divisjon 2. Han har fem EM-seire her på Lyngås. Fire ganger i divisjon 1, og han vant her i fjor. Kenneth ble europamester her, og går i mål for slutt i den 2.47.78. Og vi får vente til vi får de offisielle tidene, og Martin greide å slå Tommy Kristoffersson. Jeg tviler vel kanskje på det. Men Kenneth, radarparet fra Lyngåsbanen, de er klare om et øyeblikk. Her får vi starten i reprise. Vi ser den lille slengen Kenneth, men så griper alle fire hjulene tak. Tydelig at han valgte riktig dekk i dag, Kenneth Hansen. Og er veldig populær her på Lyngås, også Kenneth Hansen. Vær så god, Kenneth. Ja, han er populær, og Jon sa at det er tydelig at du valgte riktig dekk i dag, Kenneth. 5 sekunder foran Tommy Kristoffersson i forrige hit. Ja, i går gjorde jeg et felaktig dekksval, og det gikk ikke så bra, men i dag hadde jeg turen på min side. Og lite chansning er det jo, det måste man ju medge, men idag hade jag som sagt de rätta hjulen på. Det gick riktigt bra, stämde bra. Jag kände väl på asfalten det kanske var lite halt, men på gruspartierna satt det fint. Ja, ett knallöp var det. Starten i rallycross är alltid väldigt viktig, den kanske ända viktigare nu när det är så släpt ut på. Ja, det är den. Jag trodde nog att Martin skulle vara med bättre i starten i och med att han hade racinghjul på, men tydligen så var de här hjulen väldigt bra också i starten, och det är som sagt i sånt här löp så är det väldigt viktigt. Men hade jag kommit efter Martin så kanske jag kunde ha åkt om han, för så pass mycket fortare åkte jag ju. Okej. Ja, ingen tvil om at Kenneth var raskest, og hvis vi ser på tidene så hadde Martin Skanke 2.52.04, og det er nest beste tide. Da står Martin igjen med 3 poeng da, mens Kenneth Hansen har 4 poeng, slik at Martin Skanke leder divisjon 2 da etter 2 kvalifiseringsomganger. 1 poeng foran Kenneth Hansen, men det skal kjøres 1 kvalifiseringsomgang til. Da skal vi fra Lyngåsbanen til Norsk Travderby på Bjerke Travbanen i Oslo. Og vi er tilbake her fra Lyngåsbanen cirka klokka 17. Velkommen tilbake til Lyngåsbanen til siste kvalifiseringsomgang, pluss selvfølgelig finalene i årets 9. EM-runde i rallycross. Til tross for øsende regnvær så har det vært massevis, og er massevis av mennesker til stede.
Det er jo 16. gangen det arrangeres, kjøres EM-runde i rallycross her. Første gangen var i 1980. Mange har vel vært her både 5 og 10 ganger tidligere, og kanskje noen enda flere ganger. Vi skal møte en av dem. Ronny Bekkeli, 19 år fra Kongsberg, har sett alle EM-runder på Lyngås og er kanskje Martin Skankes aller største fan. Martin har mange, for eksempel brettseiler Jorunn Horgen. Endelig får Ronny møte sin store helt. Morgen. Heisann. Mitt navn er Ronny Bekkeli. Hei, Ronny. Ja vel. Jeg skrev til NRK. Jeg hørte det her. Ja, for å møte deg. Ja, nå har det skjedd. Ja. Jeg skrev en sånn særoppgave. Ja. I 9. klasse. Særoppgave, går det an til å skrive særoppgave? Ja, det er fakta, vet du. Det er 9. klasse skrev igjen. Å, jøss, å, jøss, å, jøss. Fakta om Martin Skanke. Kanskje du har skrevet noe som ikke jeg vet. Det hadde jeg godt å vite. Jeg får ta meg tid å lese den her etterpå og få låne den av deg. Ja. Du har jo skrevet mye. Ble det noen bra karakter, eller? Ja, ble en gøy. Midt på tre. Midt på tre. Jo, jo, jo. Men det holder lenge. Det er jo bra. Får han sitte på en runde med deg nå når du skal varme opp? Det skal vi nok klare. Jeg må kjøre en runde først alene, så får vi se at alt fungerer sånn at ikke, hvis noe skulle skje, så skjer det med meg og ikke med han. En høytidelig stund for Ronny. Tenk å stå på startplass og vente på rallyrunde med Martin Skanke. Han og bilen er tilsynelatende i imponerende form. Alle sikringstiltak er strenge. Viktig med hjelm. Og Ronny må spennes fast i solid bilbelte. Og så er det klart. Nei, det er klart at over haugen så at han begynte å lete til håndtak og bremsepedal og sånt. Men ellers oppførte han seg forholdsvis eksemplarisk, vil jeg si. De hadde fulgt der det går å kjøre fullt. Men vi var jo inne på dette med trafikksikkerhet og sånt. Det var jo masse med rullegrus. Så du må liksom ta det piano der. Hvis du blir litt for overivrig eller litt for dristig, ikke tar hensyn til det, så sitter du i botanikken. Og det vil vel være det siste jeg ønsket med min unge venn her, at vi skulle ut og kviste bjørk. Ja, Ronny, nå har du fått et tett møte med Martin og kjøretur. Hvor var det? Det er en helt annen opplevelse, altså, enn å sitte og se på, så får jeg egentlig være med han som egentlig har sett opp det hele tiden, liksom, da. Som egentlig har vært med haja på hele tiden, liksom. Så det er en drøm jeg har fått i oppfyllelse. Ja, det var nok en luftig opplevelse det for den godeste Ronny. Vi skal i gang med tredje og siste kvalifiseringsomgang i divisjon 1, og her ser vi at Eivind Oppland, med en første og en annen plass, så har han 3 poeng og leder. Foran Gunde Svan med 8, Gunnar Kittelsen med 9, Joss Kuipers og Ingvar Karlsson begge med 13. Disse er da i øyeblikket klare for A-finalen, men det skal jo kjøres som sagt en omgang til. Så Valfridsson fra Sverige på en 6. plass. Vi ser litt nedover lista her. På 10. plass Svein Nilsen fra Kristiansand, og på 11. Henning Solberg fra Solbergfoss. Så har vi igjen hoppet til det fjerde heatet da, nå i tredje kvalifiseringsomgang i divisjon 1. Og her skal vi møte fra nedenifra på denne lista, innenifra i nærmest kamera bak der, Gunde Svan, som ligger på 2. plass etter 2 omganger da, med en 5. og en 3. plass. Så Joss Kuipers fra Nederland ligger på 4. plass. I midten stiger Olof Valfridsson, som har en seier fra i går, men bare en 18. plass i den andre omgangen, kan forbedre den kraftig. Så har vi Bernd Leinemann fra Tyskland, og vi har Svein Nilsen fra Kristiansand. Foreløpig bestetid fikk Ludvig Hundspett i det foregående heatet 2.54,56, så vi skal sammenligne med det. Gunde Svan altså. Kan her sikre seg, ja, er vel allerede sikret en plass i A-finalen. Det er jo de 5 førerne med lavest poengsum etter plassifferutregningen da, som har klar plass i A-finalen. Og fortsatt siler regnet ned dessverre, men publikum holder ut. Akkurat i øyeblikket ser det ut som det kan lysne opp bittelite grann, så skal vi se på starten her. Valfridsson i midten der, han bør vel forbedre denne 18. plassen sin da, 30 sekunders skilte. Og skal vi se om det funker? Ja, nei.
Jeg tør ikke å si om det var tjuvstart eller om det var regnværet som gjorde utslaget på disse reflektorene som ligger altså i bakken like foran bilen. Ja, det kunne se ut som både Gunde og Jos Kuipers, de to nærmest her, var litt tidlig ute. Det skal i alle tilfelle være omstart. Gunde Svan, som ligger på en annen plass i EM. Får vi vel en... Ja, der ser vi at Jos Kuipers var i hvert fall litt tidligere ute enn Gunde Svan. Så det er mulig at han får tildelt... Ja, der står startdommeren Shea og peker på Jos Kuipers. Jos Kuipers fra Nederland, som ligger på tredjeplass i EM-sammendraget etter 8 runder. Ligger godt an, og er en av de som kan true Eivind Oppland i kampen om EM-titlen. Det er jo egentlig disse tre det står mellom da. Det er Eivind Oppland, Gunde Svan og Jos Kuipers. Vi skulle være klare igjen. Vi er inne i bilen til Gunde. Gunde som har 7 individuelle VM- og OL-gull i langrenn. Tok sin siste seier i 1991 i Val di Fiemme på 3 mila. Har 30 verdenscupseire, som jeg vel har sagt tidligere i dag. Og en av tidenes aller, aller største langrennsløp. Bjørn Dæhlie passerte han jo når det gjaldt VM-titler og OL-titler, og så er vi i gang der, og det er 128. Valfridsson som er tidlig ute, fulgt av Gunde Svan. Valfridsson fikk en meget bra start. Stig Olof Valfridsson, bror til Per Inge, svensk mester i rally i år. Har tatt ledelsen. Vi skal sammenligne med passeringstidene til Ludvig Hundspeth. Valfridsson kan bli meget farlig i kampen om seieren. Vant altså kvalifiseringsomgangen i går, men bare en 18. plass i dag, som jeg har sagt. Her passerte Ludvig i forrige hit på 42,76. 42,76. Nå kommer Valfridsson på 41,51 og raskere. 41,51. Han følger med Gunde Svan og Jos Kuipers på tredje. Bernd Leinemann og Svein Nilsen på de to neste plassene. Lyskaren Bernd Leinemann har ikke fått det til i år. Kommer fra Lindahl. Ble nummer 2 i EM i fjor etter Richard Hutton fra England, som ikke kjører i år, Bernd Leinemann. Neste passering på Ludvig Hundspeth var 1.26,84. 1.26,84. Vi ser hvor vanskelig og glatt det er. Ser ut som det går fortere med svensken. 1.25,24, ja. 1.25,24. 1,6 sekunder raskere enn Henning. Så har vi Svein Nilsen, som har hele støtfangeren bak hengende på slep. Sett som en drivanker. Det har vært litt klabb og babb, kan vi se her. Så ser vi Valfridsson, rallykjøreren, kjører meget rolig og fornuftig. Prøver å finne et idealspor. Svein Nilsen fra Kristiansand med støtfangeren på slep. Tredje passering på Ludvig Hundspeth var 2.10,72. Ser ut som det kan gå mot bestetid nå for Valfridsson. Enn så lenge, men Eivind Oppland kommer i neste hit. 2.08,43. Ja. 2.08,43. Og Gunde er ikke langt bak, så jeg tror også Gunde faktisk ligger foran Ludvig Hundspeth her i tid. Det får vi se når hit er kjørt i mål. Sluttiden til Ludvig Hundspeth, som foreløpig er den raskeste. 2.54,56. Vi ser at Gunde ligger og trykker og prøvde seg litt der, men var fornuftig. Og så kommer Gunde opp på siden av Valfridsson. Den legger seg inn bak. Greier å holde innersporet Valfridsson. Og det går altså mot dobbelt svensk her. Valfridsson, 2.54,56 var Ludvigs tid. 2.52,02. 2.52,02 og foreløpig bestetid. Og jeg tror også at Gunde krøp inn foran tiden til Ludvig Hundspeth her i divisjon 1. Vet ikke jeg, Kenneth, om du greier å få et ord med Valfridsson. Han er ganske lik broder Per Inge da. Det er en hel familie med rallykjørere. Her får vi starten i repetisjon, og vi ser Stig Olof Valfridsson er raskest ute foran Kuipers og Gunde Svan. Ja, Stig Olof her.
Vær så god. Ja, Sigurdolf Valfridsson, klart beste tid. Hva sier du om kjøringen din? Ja, nu stemmer det bra, det gjorde det, men at hit et føre så hadde jeg alt for lite skurnadekt, så det fungerer ingenting, men det gikk det bra. Beste tid i går, tror du dette her holder mot Eivind Oppland som kommer etterpå? Ja, det blir tøft, men det skal bli interessant å se. En A-finale blir det. Håper jeg så. Ja, en A-finale skulle absolutt være innen rekkevidde for Stig-Olof Valfridsson. Og han har altså beste tid, og Gunde Svan på andre plass fikk 2.52,49. Det var også bedre. Mens da tredje mann her, Jos Kuipers, er inn bak Ludvig Hundspets, og Ludvig har foreløpig tredje beste tid. Men så har vi det siste hit i divisjon 1 i denne siste kvalifiseringsomgangen, med Eivind Oppland innerst da, som har en annen og en førsteplass, og leder klart med 3 poeng. Gunnar Kittelsen, 3+6, 9 poeng, ligger på tredjeplass. Ingvar Karlsson har 9+4, det er 13 poeng og ligger på femte. Så har vi Jacques Franzén fra Belgia og Lasse Selström fra Sverige. Lasse Selström som ble nummer to i forrige kvalifiseringsomgang etter Eivind Oppland. Eivind vil vel gjerne sikre seg en ny seier her, men han er allerede sikker på å få pole position, som det heter, beste startposisjon i A-finalen, Eivind. Men vil vel kanskje markere, men jeg tror ikke han tar de helt store sjansene i dette hitet, skulle det gå mot litt klapp på ballen. Gunnar Kittelsen er jeg spent på. Hadde en tredjeplass i går, en sjetteplass i den andre kvalifiseringsomgangen, den første i dag. Gunnar Kittelsen, som er en av veteranene, som jeg har sagt så mange ganger, i norsk motorsport, står ved siden av Eivind Oppland der, også Ingvar Karlsson, den tidligere rallymester, i midten. Det er vel høyst sannsynlig hvis ikke da Lasse Selström helt til høyre der i den andre gule bilen skulle finne på et eller annet. Han kjørte som sagt meget bra i forrige kvalifiseringsomgang. Ja, vi er klare, vi. Så det er bare å få i gang lyset her, gutter. Blitt litt lettere, regner litt mindre. Det regner nå, det detter ikke ned vann lenger. Så kommer det røde lyset og det grønne lyset, og der er vi i gang. Og det er Eivind Oppland og Jacques Franzén faktisk som er raskest ute, men Eivind er først ute. Så er Ingvar Karlsson på en tredjeplass og Lasse Selström på fjerde. Gunnar Kittelsen var helt bakerst, men vi vet fra tidligere at Kitta har en tendens til å kjøre seg oppover. Her så vi Kitta var langt ute. Foreløpig er Kitta på femte, men Eivind leder. Vi noterer, eller husker, passeringstiden til Stig-Olof Valfridsson det forrige hit her. 41.51. 41.51. Og her passerer Eivind på 40.75. Det er raskere, men ikke mye raskere. Leder nå foran Ingmar Karlsson, som er en mester til å ratte bilen på så glatt føre som vi ser her i dag. Og Kitta er fortsatt helt bakerst. Vi har Franzén fra Belgia på en tredje, vi har Lasse Selström på fjerde, og vi har altså Gunnar Kittelsen på siste. Går det mot passering etter 2 runder, stadig med Eivind Oppland fra Trondheim, EM-lederen i denne divisjonen. Det var nummer 6 i Europamesterskapet i fjor, Eivind Oppland. Vil vel svært gjerne og har store sjanser for å sikre seg en EM-titel med seier i A-finalen her i dag, men dit er det langt frem. 1.22.51, det er klart raskest. 81, og her er vi inne i bilen til Eivind Oppland. Vi har litt problemer med overføringen av bildet her, men det er altså direkte overføring da, av bildene fra inn i bilen. Det er rene Formel 1 dette her. 1.22.81 hadde Eivind, 1.25.24 hadde Gunnarsson, utskyld, Stig-Olof Valfridsson på samme tidspunkt. Ser vi at Ingvar Karlsson fikk voldsom sleng bak der. Eivind kjører som på skinner, han har jo sperret på forhjulene, Eivind, og drar fordel av det. Så hadde Valfridsson 2.08.43 passering etter 3 runder. Skal vi se på Eivind her da, 2.08.43. Ja, 2.04.83, han er en klasse for seg, han enn så lenge, Eivind. Og så er vi inne i bilen til Eivind igjen. Dette er ikke noen vanlig søndagskjøring, her vris det på ratt og det gires, og det er full pakke. Har nå bare en halv runde igjen. Fortsatt med Ingvar Karlsson på andre plass. Og hvis ikke noe helt spesielt skjer, så går Eivind mot en ny seier i kvalifiseringsomgangen. Og står da med 2 ganger 1, altså 2 poeng, det er maksimalt. Og vil selvfølgelig da
av pole position, og det er viktig her i dag på dette glatte føret i A-finalen senere. 2.47.14. Og jeg tror også at Ingvar Karlsson bak der kjørte inn på en meget bra tid. Jeg lurer på om han faktisk kunne være foran Stig-Olof Valfridsson og snike seg inn på en annen plass. Ja, Kenneth, du fortsatt klar, du står oppe der. Pass på at Eivind får bremset på å kjøre inn på rampa, har gått inn på der, så han ikke tar med seg NRK-medarbeideren. Her har vi starten igjen da, det er Fransén fra Belgia som er oppe på en valgplass der, og gir Eivind en dypt i bakken, men Eivind er så rutinert, så han blir seg på. Og da har Kenneth gått opp til en glad trener. Da skal jeg snakke med en veldig glad trøtte på deg. Jeg tror du bruker dette her, Eivind, og det er suverent. Jeg har lyst til å få det. Jeg vet hvor bra er det vi har vært, men totalt. De har i hvert fall 5 sekunder bedre enn Stig-Olof Valfridsson i foregående hit. Nydelig, helt nydelig. Tusen takk publikum for å hjelpe meg frem i dag. Og Eivind, suverent pole position. Nå er vel alt bare fint foran finalen? Ja, men det blir hardt. Alt skal klaffe. Men jeg skal gjøre alt for å klare det. Det betyr da at etter 3 kvalifiseringsomganger, der altså de 2 beste plasseringene teller, så har Eivind Oppland beste startspor i A-finalen med 2 poeng. Han har Stig-Olof Valfridsson ved siden av seg. Bak disse 2 vil Ingvar Karlsson og Gunde Svan starte med 6 og 7 poeng. Og så er Gunnar Kittelsen da på 5. plass og er klar for A-finalen allerede, mens Jacques Fransén fra Belgia får beste startspor i B-finalen, som det heter. Da skal vi over til divisjon nummer 2, og etter 2 kvalifiseringsomganger der så ser det slik ut altså at Martin Skanke har en 1. og 2. plass, 3 poeng. Kenneth Hansen følger like bak med 4, Tommy Kristoffersson med 5, Per Eklund med 9, Will Gollop med 10 og Bjørn Skogstad med 11, så her blir det et voldsomt kjør i den siste kvalifiseringsomgangen. Det 4. hitet i divisjon 2 står klar. Fra indre bane, Kenneth Hansen altså, som ligger på 2. plass etter 2 omganger etter Martin Skanke. Så Per Eklund. Så har vi Bjørn Skogstad, som ligger nede på en 6. plass. Og Bengt Ekstrøm, som har en 9. og 8. plass og bør forbedre seg. Men det er først og fremst tiden til Kenneth Hansen vi er spente på. Kommer ikke Kenneth, men så får bilen tak igjen og tar ledelsen foran Per Eklund. Men Bjørn Skogstad kommer hit på innsiden der og går opp på 2. plass. Bjørn Skogstad, som ligger på 6. plass med en 5. og 6. plass. Så ser vi at det er Per Eklund som ligger og trykker på Kenneth Hansen, og Bjørn holder innesporet bak på 3. plassen der, men greier ikke å komme opp og få skikkelig kontakt med de 2 svenskene. Bengt Ekstrøm ligger helt bakerst. Etappasseringen her. Lasse Mikael Jernberg har best tid foreløpig, passerte på 40.92 etter 1 runde. Skal vi se da. 39.80, ja. Det går fortere med Kenneth. Det går fortere med Kenneth Hansen. Foran Per Eklund. Per Eklund som har en 4. og 5. plass. Og 9 poeng. Ligger da på 4. plass og er for så vidt delvis klar for A-finalen allerede, Per Eklund. Bjørn ligger litt mer ille til når det gjelder direkte til A-finale. Altså Bjørn Skogstad. Men Kenneth vil gjerne ha pole position i A-finalen. Og altså ha bedre tid enn Martin Skanke i denne 3. Det er det det står først og fremst om når det gjelder kampen mellom Kenneth og Martin her. 1.23 blank hadde Mikael Jernberg. Ja, 1.20.88. 1.20.88. Det går mot klar beste tid til Kenneth hvis ikke noe spesielt skjer. Og feltet strekker seg noe ut nå med Per Eklund på 2. plass. Bjørn Skogstad på 3. Og Bengt Ekstrøm på en 4. plass. Bengt Ekstrøm som ligger bakerst kommer jo fra Hedemora i Dalarne. Han har kjørt mange av delene, sier BMN 5 fra Arild Martin Jensen, som han gjør seg fra en del år tilbake. Siste passering for Mikael Jernberg var 2.05. Serien 2.05.6 i liv, og her kommer det her. Men Ekstrøm ligger veldig bra på. Ja, 2.02.10. Det er veldig spennende neste hitte. Der var det eneste møte Tommy Kristoffersson og Will Gollop. Hvordan hitene vil utvikle seg der, Krista Vindhjul og Hansen. Nå får Kenneth Hansen litt større avstand igjen til Per Eklund. Her i siste kurve.
84 var sluttiden til Mikael Jernberg som leder forløpig foran foran Martin Iversen. 47-84, det skulle ikke være noe problem. Siste sving, Per Eklund like bak. Og 2.43.15. 2.43.15, og da kan vi vel si at Per Eklund har nest beste tid. Klart også han foran Mikael Jernberg. En av hans altså. Spørsmålet er hvordan holder den tiden på den tiden. Vi sa det i Martin Skanke som kommer i neste tid. Her går vi repetisjon av starten med Kenneth Hansen og Bjørn Fokstad er veldig godt med der men så vet vi at senere i løpet så har Kenneth Hansen overtatt ledelsen foran Per Eklund og Bjørn Skogstad. Det gjør jeg gjerne om en gang til. Gjør vi det? Ja, jeg vet ikke, Kenneth. Greier du å få tak i Kenneth? Ja, klar bestetid så langt, Kenneth. Hvordan tror du du holder mot han i gul bil som står bort på plata her og heter Martin Skanke? Ja, han vet nå om hva jeg hadde for tid, og pressen er nå litt på han nå, så at, det er helt avgjørende hvem som skal ha pole i finalen nå. Så at jeg skal nå stanna og titta litt først. Og spennende minutter. Ja, precis. Ja, det blir ikke bare for Kenneth, det blir for alle oss andre, ikke minst Martin Skanke da, som sitter der. Her ser vi tidene, Kenneth Hansen 2.43.15, Per Eklund 2.44.40 og Bjørn Skogstad 2.49.00. Det er fjerde beste tide så langt. Og så dette siste hitet da med Martin Skanke nærmest kamera, som dere vidt kan skimte der. Tommy Kristoffersson og Will Gollop. Men Martin Skanke i bowl, og det er tiden på 2.43.15 han helst skal krype foran da. For at ikke Kenneth Hansen skal få på posisjonen i matfinalen siden senere i dag. Da vi klare. Martin vet selvfølgelig akkurat det samme som vi vet. Kenneth Hansen, nettopp uttrykte. Vi står der og følger spent med, og vi selvfølgelig følger med hva som ikke sier enn det hvert som gjør seg. Men først og fremst må jo Martin vinne i det, selvfølgelig. Og nå med Kristoffersson og Bill Gollop er ingen kjøper de heller. Og der starten på Martin på det kredikdagen. Klart best foran Will Gollop og Tommy Kristoffersson. Men jeg spent på tiden. 39-80 var første passering for Kenneth Hansen. Nå gikk jo tøys her nå. Nå gikk jo tøys bakfra med Will Gollop. Nå kjører man luft igjen og følte det ikke svingen skal mot svingen. Her er det. Kom da, Tikker. 39-80. Vi drar med en. 10 sekunder igjen. Og vi må ikke. Nå er det for det styr. Slenger ikke for mye. Rekker vi opp det, sa jeg. Greit og det, nei. Det er ikke 40-55. Det går litt for takt tilbake. Her er vi inn i bilen og til. Se på rattet igjen. 28 var neste batterie fra Kenneth. Nå er avstanden bak til Will Gollop og Tommy Kristoffersson økt voldsomt. Det er ikke det som først og fremst er interessant. Det er tiden. 1.20.88. Ja, vel for langt igjen, men det er vanskelig å si. Det er 10 sekunder der. 1.20.88 altså. Ser ikke ut som det går fort nok for Martin. Her kommer han. 1.20.88. Ja, det er ikke mye bak. 1.21.23. 1.21.23. Det er ikke håpløst. Det er ikke håpløst. Vi husker at Per Eklund fikk kontakt med Kenneth Hansen i det forrige hit etter hvert. Om da Kenneth kjørte noe langsommere, eller om det var Per Eklund som kjørte fortere, vet jeg ikke. Nå er jo avstanden bakover, det kan dere selv se. Voldsomt fra Martin. Det ser ut som nå har Martin fått blitt varm i trøya. 2.02.10 var passeringen til Kenneth her, en runde fra mål. 2.02.10. Kontrollen til det han tror, bilen og dekk og underlag og alt mulig tåler. 2.02.10, 2.01.93! Han er foran! 2.01.93! 2.01.93, og Martin! Kjør fornuftig nå! Flott utbygging er løpet til Martin Skanke her! Å du, Berde, nå rygger Kenneth Hansen ned av startplata, eller premieplata, så jeg. Men han har ikke gitt opp ennå. 2.43.15, mine damer og herrer. 2.43.15.
43.15 er sluttiden til Kenneth Hansen. Og her kommer Martin. Jeg syns han er nærmere. Han hadde 10 sekunder igjen for et øyeblikk siden. 2.43.15. Kom igjen. 2.43.41. 42. Å nei, det var bak. Det var bak. 2.43.71. 2.43.71. Det gikk for sakte i siste runde. Og dermed har Kenneth Hansen fått pole position i A-finalen. Det kan vi vel slå fast allerede. Ja, du får høre Kenneth etter hvert. Her ser vi at Martin tar selvfølgelig starten voldsomt foran Tommy Kristoffersson og Will Gollop. Han ledet altså på Kenneth Hansen etter tre runder. Men så gikk det litt for langsomt, og Kenneth, du har Martin der ut av bilen om et øyeblikk. Skal bare få koblet seg litt fra her på headsetet sitt, så er han klar for oss, tenker jeg. Ja, Martin, en runde før mål, så var det noen hundredeler foran Kenneth, og du var 0,6 sekunder bak i mål for å få pole position. Ja, det kunne man gjøre, men jeg fikk det forferdelig regn sånn søndag. Jeg så ikke det. Sånn er livet. Det gjør stor utslag, og plutselig masse ned herfra. Ja, det er glad når vannet ramlet ned nå, og begynte å bli mye glad der igjen. Nei, vi kan prøve igjen. Vi prøver i avtalen å bli svett med. Ja, ja, ja. Ja, her kommer tidene. Tommy Kristoffersson prøvde altså. Martin inn på en annen plass da. Men ved siden av Kenneth Hansen. Vi er på finalen. Hull på vårt 89.71. Og det er på en forrørende kjempelastig i denne programmet. Og etter tre kvalifiseringsomganger, der igjen bare de to beste plasseringene teller da, så er det det vi har stått over lenge. Og Kenneth Hansen har 2 poeng og pole position. Martin Skankli bare 1 poeng bak. Så ved siden av altså Kenneth i A-finalen. Tommy Kristoffersson og Per Ekrund skal tilbake her. Og så er Bjørn Skogstad på grunn av kvedret tid i en av omgangene. En vil gå opp, selv om begge har 10 poeng. Bjørn Skogstad er direkte kvalifisert også for A-finalen. Igjen er det altså Kenneth Hansen og Martin Skanke står mellom her på Lyngåsbanen. Noe sikkert Kenneth Fredheim vil utdype nærmere nede i på Kenneths kornbil. Ja, uansett hvordan vi blir å vende på det her på Lyngås og i Rallycrossens EM-sirkus, så er det 2 mann til han drar med i divisjon 2 fra A-finalen, og det er Martin Skanke og Kenneth Hansen. Kenneth leder EM 141 poeng. Martin har 120, men er døft til gode. Og Martin blir et spesielt forhold med Amredo. Ja, det blir jo ikke. Det er jo et spesielt forhold i og med at grovt sett så er det i grunn bare vi to som kjører så fort at ja, vi ligger i grunn i en klasse for oss selv. Dette med at vi kjører jevnt fort hvert eneste løp og er på topp hele veien. Det. Vi har jo andre som er noen ganger helt oppe og kanskje noen ganger litt raskere hvis det er vanskelige forhold. Men jevnt over så henger ikke de andre med. Jeg vet ikke hva det er, men det er litt synd fordi at vi skulle i grunn vært minst 4-5 stykker som var like raske. Så vi, ja, at man ikke kunne vite på forhånd hvem på hverken på trening eller noe var raskest som det nå, så er det, ja, jeg har ikke noe imot det, ikke det altså. Ja, Kenneth, hva sier du? Følger du spesielt med på hvordan Martin kjører både på trening og innledning? Ja, det er klart at det er jo Martin som er huvudkonkurrenten. Det er som Martin säger, de andra hänger inte riktigt med. Och kan vara någon som sticker upp någon gång. Men man tittar ju naturligtvis på hur Martin kör på banan, hur tiderna är och så vidare. För att det är ju där huvudkonkurrenten är och det är ju där guldstriden står om man säger så. Så att, och det är väl på sätt och vis synd att det bara är vi två. För att hade det varit fler så hade det varit ett mycket mer öppet mästerskap. Och vi kanske hade kunnat räkna ända ner till 3, 4 och 5 platser. Men idag så kommer man 3 så är det bara att stryka den poängen. Utan det är första och andra som gäller. En idé, och det hade sagt att det hade varit jämnare och kanske mer spännande visst det var fler. Men det sörger i alla fall för nog spänning dere to, speciellt här ute i fjor. Och vi ska kikke lite grann vi på bilderna från A-finalen här på Lyngås. Hvor her har starten gått allerede. Kenneth, du tog den. Det var en kanonstart. Och så har du en som hänger på dig som en klegg där. Ja, jag fick en väldigt bra start, men sen i första sväng här så blev det lite tight som synes. Du rister lite fram på hodet här, Martin. Vad säger du om detta? Nej, det är ju väldigt glatt och så alltid ner den där svingen och Kenneth kom lite skakt
og jeg gikk da på, var for hard og ville ikke slippe, og når jeg så det hullet som i grunnen var ganske lite, så gikk jeg inn og lagde det større og større. Det typisk Eklund-stil, for å si det sånn, før i gamle dager. Så hadde du en liten stopp der, Martin, så vi? Ja, jeg glei helt ut mot rekkverket, og da smatt de forbi. Og jeg hadde jo litt flaks da jeg kom inn som tredje mann. Hvis jeg ikke husker feil, så går jeg nå rundt og på utsiden av Bergskvip. Verkar nästan inte i den här finalen som att de andra inte vågar blanda sig i. De bara höll sig tillbaka. För jag tror nog som Barry Squibb ligger där att han trodde att vi kommer att köra varandra långt av banan så att han kommer att vinna. Det tror jag var hans tanke. Han låg bara lura bak där med andra ord. Situationen här var ju den att du med seier Kenneth ville bli Europamäster. Martin var nödt till att vinna för att bevara spänningen. Och begge två var det som rörde sig upp i huvudet på en under en sån A-finale. Det var först i mål. Ja. Och du ser ju här är ju väldigt när kontakt och vi är på varandra och du kan ju inte se att någon är raskare än en annan. Jag prövar där på ytten men det var det lite plats för oss. Ser du Squibb är där hela vägen för det är ett ordtak som säger att mens de två föran strides så leder den tredje sig ihjäl. Och han hoppar nog och regnar med att vi kommer till och feja varandra totalt av banan. I det här laget så tror jag nog båda två var ganska simt, tror jag säger. Lite ja. Arga på varandra. Ja, så att nog temperaturen blir lite dålig med banan här, säger du. Och här har det gått över till att det har blivit en kamp, kan man nästan säga. Ja. Lite av manöver du har där för att komma där in igen. Ja, jag var ju bild ett tag, men jag lyckades komma tillbaka. Hur vet jag inte riktigt, men det gick. Nu är jag här undervejs med en punktering, ser du, så jag är helt hjälpslös. Panik i vägen med vänster påhjul är nere och vart ögonblick nu kör du bara på fälgen? Ja, jag kör allerede på fälgen här. Och då blir det ju längre och längre bak då. Det är ju ett lätt bytte för de andra. Då ser vi väl in mot mål här. Det är ju en runda igen, men att du bara glider ut till sidan och inte har mer att ge där, ja. Nej, jag har det är ju inte styrning när du bara ett däck. Det gör ju inget om du glider till sidan idag heller. Jag får nog hoppa jag har 4 juli i vart fall och allt fungerar. Det är klart att nej då, den här fighten var för hard och nu var det väl ingen som hade mot nog till att hoppa fram där med ett svart flagg med två nummer på för det att de hade väl högst sannolikt aldrig kommit levande utifrån den här banan. Jag tippar att det ville varit 20 000 relativt sinte ja, människor på det. Ja, de hade hängt i ganska högt och tört i en eller annan gran här. Nej, man blev lite förvånad också för när jag klev ur bilen så var man ju ganska förbaskad då och så där och det hade ju gått långt över gränserna. Man tänkte nu får man ju nästan stryk för man har kört så här illa då. Så kommer det folk hela tiden och dunkar den i ryggen och säger det var det bästa de hade sett och vilken kamp och vilken fight och det var helt otroligt och ja, man grunnar lite vad rallycross ska vara. Ja, nettopp. Vad är skillnaden på det två som förare? Vad menar du själv? Ja, det är ju först för det första så är det väl 15 år emellan oss och nej, det är vanskeligt att se skillnaden som förare är väl att vi bägge två har nog ett temperament. Han har nog i alla år kontrollerat sitt att skilja mer än jag har brytt mig om att kontrollera. Jag har i grunden sagt att hvis inte folk kan ta mig som jag är så blåser jag i det. Men tia har ju visst sig det att det som går fortast är att köra kontrollerat. Kontrollerat och aggressivt. Alltså, jag tror det vi åker ganska lika idag körmässigt och ja. Stilen är nog inte så olik. Vi försöker att köra kontrollerat och aggressivt som Martin säger och utnyttja bilen till max så att man verkligen tar ut varenda hästkraft och ligger på ut av svängarna för det är där kraften och tiden ligger. Ja, spännande i alla fall, det tror jag aldrig vi underskriver på. Och för din del Martin så var inte detta här det, på långt när det första tuffa uppgör mot svensker. Vi ska kika på ett filmklipp här som kommer från 1980. Duell mot Per Inge Valfridsson. Och så ska vi följa med. Här kommer Martin först. Glir litt ut i svingen. Valfridsson kommer bakfra og skyver Nordmann helt ut i yttre banen. Alle går forbi. Martin sist med stor bulk i døra. Jeg sa til han oppe i depoet, den som tar starten, la oss for Guds skyld kjøre og kjøre ifra i de andre. Og ikke med denne smellingen og bangingen som vi har holdt på med tidligere. Ja. Først det som skjer, hvor han får en sjank, bang en, så jeg sitter med døra faktisk inn i hofta. Og jeg vet ikke, når ikke engang løpsledelsen klarer å stoppe løpet etterpå, det er jo... Vanvittig, han ødela jo hele løpet for meg, og dette er andre gangen.
Ja, temperamentet hadde du da, Martin. Du sier du har blitt roligere med årene, og det har du vel blitt også? Jo, temperamentet nu så, men det jo forbannet jævlig ikke forkjørt. Jeg mener at du mister en plass, så blir, men du får en... Så du sitter der ute og så kjørte et Volvo-tog da, liksom, som du var på E6 her oppe og tittet på når bilene kjørte etter hverandre. For, ja, jeg synes i hvert fall ikke det var riktig, men det var jo den som var på mottakersiden, så det var derfor jeg ikke synes det var riktig. Ok, spennende var det. Spennende er det her på Lyngås. Lykke til videre begge to. Takk skal du ha. Så da, B-finale i divisjon 1. Jacques Franzén, Belgia, i beste startspor. Ved siden av Saran Lasse Selström fra Sverige. Så vår favoritt, 103, Ludvig Hundspet. Europamester fra 93 der. Vi har også en annen nordmann, Svein Nilsen, i nest dårligste startspor. Og så er de i gang med 113, Lasse Selström best ut. Foran Jacques Franzén og med Ludvig Hundspet foreløpig på en tredjeplass, som kanskje blir en fjerdeplass ned der. Men Lasse Selström i den gule bilen. Ser vi at Ludvig Hundspet med 103 lå trykket på. Bar Ludvig oppe på annen plass, det er han vel. Men Lasse Selström altså i ledelse etter en snau runde. Vi har hoppet frem til det gjenstår en snau runde av denne B-finalen. Det er fortsatt Lasse Selström som leder foran Jacques Franzén fra Belgia. Mens Ludvig Hundspet dessverre ligger på nest siste plass. Jos Kuipers, som var en av utfordrene til Eivind Oppland når det gjaldt EM-titlen, ligger også langt tilbake. Så hans sjanser til å ta EM-titlen i år, altså jeg snakker om Jos Kuipers, har da blitt kraftig redusert i og med dette. Men det er klart at Lasse Selström, svensken, vinner denne B-finalen og går til dårligste startposisjon i A-finalen senere. Vinner altså foran Jacques Franzén med... Jos Kuipers på en tredjeplass, og deretter så har vi Bernt Leinemann, og vi har Ludvig Hundspet. Og vi hopper til B-finale i divisjon 2, der vi ser at tidligere europamester Will Gollop har beste startspor. Ved siden av seg Martin Iversen fra Sarpsborg, så Mikael Jernberg, Bengt Ekström, Jan Roar Bjørklund. Og vinner av C-finalen fra dårligste startspor der, Steinar Gjørani helt bakerst. Men Will Gollop og Martin Iversen, der er de i gang, og Martin Iversen fra Sarpsborg har en knallstart og leder allerede med 10 meter foran Will Gollop. Fantastisk bra kjørt av Martin, som jo var uheldig tidligere i dag, men nå håper vi det holder i alle 6 rundene som de jo kjører i finalene inn til mål for Martin Iversen. Det var hyggelig å se han i A-finalen senere, også dyttes det litt her. Steinar Gjørani får Norsen lenger på seg. Fra Bengt Ekström var det vel. Eller var det Björklund? Det var Björklund, ja. Og de passerer her snart etter en runde med Martin Iversen i teten foran Will Gollop. En snau runde igjen nå av B-finalen. Martin Iversen fra Sarpsborg leder fortsatt nå foran Mikael Jernberg. Han har ført hele veien. Will Gollop lå trykket en stund, men så kom Jernberg forbi Will Gollop. Og det var vel engelskmannen som forsvant ut der av bildet i skankesvingen. Og nå er det bare noen hundre meter igjen for Martin Iversen, som med seier her vil havne i A-finalen. Bakerst der ved siden av Bjørn Skogstad i så fall. Og Martin Iversen, som ble nummer 3 i Nederland for 14 dager siden, går inn og vinner B-finalen her på Lyngås foran Mikael Jernberg. Det var meget, meget bra kjørt av Martin Iversen. Ja, jeg synes vi må koste på oss et intervju med den godeste Martin Iversen etter denne fine seieren i B-finalen. Vær så god, Kenneth der nede. Her ser vi repetisjoner av kjøringen i den lille U-svingen. Ja, her står jeg med Martin Iversen, og det har ikke vært like lett denne helga, Martin, men nå stemte det fremragende. Ja, det virker bra, veldig fint alt sammen, og det ser ut som vi har alltid fått tak i det rette dekket, og vi trenger litt trening på å komme inn på det glatte her, vet du. Jeg har kjørt bare på 30 år, så jeg er veldig fornøyd. Det kunne ikke gå bedre. Og nå er A-finale. Nå er A-finale, og nå kan alt skje. Nå står vi i bakers, så der skal vi i hvert fall ikke bli sist. Lykke til. Takk for det.
Så bak der 119 Ingvar Karlsson og Gunde Svan, begge Sverige. Og så i bakerste 108 Gunnar Kittelsen og Lasse Selström fra Sverige. To nordmenn, fire svensker i denne A-finalen. Og hvis Eivind Oppland her skulle vinne, så er han 99,99% sikker på å bli europamester. Vi har prøvd å regne på det. Jeg mener at han er 100% sikkert, men ok. Hvis han skulle vinne. Men det er mange om beinet. Valfridsson, Karlsson, Svan, Gunnar Kittelsen som har vært uheldig i dag. Ødelagt en drivaksel, ødelagt to turboventiler. Men har bilen helt topp form nå. Gunnar Kittelsen kan blande seg inn i teten der. Mye avhengig av starten. Lasse Selström står bakerst i den gule bilen. Vi har sikkerhets-safety-karen helt bakerst med blinklys. Men først og fremst dreier det seg om Eivind Oppland til venstre, og Eivind har en knallstart! Kommer ut foran Stig-Olof Alfridsson og har tatt ledelsen. Det er veldig viktig for Eivind å ha tatt teten, og kjør forsiktig her nå, så skuppes tilbake. Men ingen er borte, Eivind. Prøver Gunde på innsiden der, Ingvar Karlsson. Det jobbes voldsomt, og dette er bare til fordel for Eivind Oppland, som nå har skaffet seg et betydelig forsprang på de andre bak. Men det er altså seks runder det skal kjøres da, før Eivind kjører inn mot sin EM-titel. Eivind Oppland passerer foran Ingvar Karlsson, og så har vi 128 der, som er Valfridsson. Og her er vi inne i bilen til Eivind Oppland. De har nå enda større ledelse. Gunde Svan har bortimot brutt bakerst der. Og det er sjansen i og med Jos Kuipers dårlig plassering i dag, som bare endte nede på en åttendeplass. Så kan vi vel utrope, og så sier hvis Eivind skulle vinne denne finalen, så er han europamester allerede i de tre runder igjen står. Men det er fortsatt fire runder igjen. Ingvar Karlsson på annen plass. Stig-Olof Valfridsson på tredje. Så har vi Lasse Selström på fjerde, og vi har Gunnar Kittelsen på en femte, og Gunde Svan er håpløst langt bak. Det virker ikke som Ingvar Karlsson greier å ta noe særlig inn på Eivind. Bilen til Eivind går perfekt. Har altså fordelen av å ligge foran der, kan velge spor, kan kontrollere. Har ikke noe sprut bak seg, og så ser vi Valfridsson er langt ute, kjører i gammel kjent rallystil. Og Gunnar Kittelsen greier heller ikke å få skikkelig kontakt med Lasse Selström. Nærmer oss halvkjørt av finale. Og forspranget til Eivind er ikke blitt mindre. Ingvar Karlsson fortsatt bak. Så Stig-Olof Valfridsson. Og vi er fortsatt inne i bilen til Eivind. Han har jo et meget profesjonelt team i ryggen, Eivind. Det husker vi han sa allerede i Østerrike i den første EM-runden. Har altså hatt mye problemer da med beskyldninger om juks, som han ble delvis frikjent for. Han mistet den nordiske titlen på Dokka, men fikk ikke noe straff. Vi måtte stå over noen EM-runder. Og nå er Gunde Svan, han er bortimot, han har vel punktert. Gunde Svan er langt ute der, passerer startmålområdet og velger vel å kjøre ut til siden. Eivind har to runder igjen. Må vi ikke få noe? Nei da, Gunde Svan er fint ute til siden og hindrer ingen. Og etter alt dette bråket og alle beskyldninger, og alle mistenkeliggjøring, så er det jo veldig, veldig hyggelig for Eivind Oppland hvis han nå skulle kjøre inn og vinne og bli europamester. Kjempes voldsomt bak der. Vi ser at Gunnar Kittelsen er oppe og trykker både på Selström og på Valfridsson. Det er fortsatt Ingvar Karlsson som ligger bak på andre plass. Nå er det bare én runde igjen, dere. Bare én runde fra EM-titel på Eivind Oppland. Ingvar Karlsson bak der, og så Valfridsson, og så Gunnar Kittelsen. Vi er fortsatt inne i bilen, Teivind. Kjempes voldsomt opp tredjeplassen. Nærmer oss bare en halv runde igjen. Inn mot skankesvingen. Nå kjører du forsiktig. Med innsiden av hodet, ikke noe tull der, ikke noe snurring, Eivind. Kommer Ingvar Karlsson, og så er Gunnar Kittelsen er oppe på tredje. Hvis det holder inn til mål, så kommer Valfridsson. Og så er det bare noen hundre meter igjen, Eivind Oppland.
som kjører inn til seier her på Lyngåsbanen. Og også til EM-titel, Eivind Oppland fra Trondheim vinner. Han sitter og klapper inn i bilen. Han klapper inn i bilen i det han passerer mållinja. Og inn på gresset, det spiller det ingen rolle nå. Han vant altså foran Ingvar Karlsson, Valfridsson. Og Kitta ga alt der borte, men greide ikke å berge tredjeplassen. Ja, det var moro for Eivind Oppland, som altså vant av finalen her etter å ha vært klart best. Både i går og i dag. Det var ordentlig flott. Og denne starten, den var jo med å avgjorde det hele. Der han føk frem og tok ledelsen foran Valfridsson, foran begge Toyotaene til Svan og til Ingvar Karlsson. Og den ledelsen, den bare økte han og beholdt helt inn til mål, Eivind Oppland. Ja, norsk suksess i divisjon 1, som i fjor da Ludvig Kunstbedt vant, så spørs det da i divisjon 2, der altså Kenneth Hansen og Martin Skanke igjen skal kjempe om seieren her på Lyngås. Tommy Kristoffersson, Per Eklund bak der, også to nordmenn bakers, Bjørn Skogstad, Martin Iversen. Tre nordmenn, tre svensker i denne finalen, men det er jo de to første der, henholdsvis Kenneth Hansen her. I pole position, regjerende Europamester, men ingenting avgjøres i denne finalen. Det er fortsatt tre runder igjen, så jevnt er det. Og her da, Mr. Rallycross personlig, Martin Skanke, som står ved siden. Og så får vi se da på dekkvalget, det har det jo vært veldig mye snakk om. Det har sluttet å regne, det har jo i hvert fall ikke gjort det lettere når det gjelder å velge dekk. Men jeg tipper at de fleste kjører med slick som er skåret opp, slik at det blir bittelite grann mønster i dem. Det er jo det vanlige. Det er ingen vits i å kjøre med regnværsdekk. Såpass mye har banen tørket opp. Så får vi se da. Her ser vi, ja, de så jo veldig grove ut, men det er vanskelig å se fra siden. Men nei, dette er ikke slick som er skåret opp, tror jeg. Dette er nok vanlig regnværsdekk. Så får vi se, uten at jeg tør å si det 100%. Det var litt vanskelig å se, men det er jo kjøringen som avgjør. Og først og fremst starten blir viktig her. Kommer Martin seg foran Kenneth i starten, så tror jeg han vil kjøre veldig, veldig forsiktig og fornuftig. Kommer Kenneth foran, så vet jeg ikke hva som kommer til å skje. Nå er det bare sekunder om å gjøre før starten går. Rødt og grønt, og Kenneth sto igjen. Kenneth Hansen står igjen og kommer helt bakerst ut. Jeg vet ikke hva som skjedde. Var det noe tjuvstart på gang? Var det mulig for meg å se? Men Martin Skanke er kommet klart først ut foran Tommy Kristoffersson. Og på tredjeplass Per Eklund. Deretter Martin Iversen. Og Kenneth Hansen helt bakerst. En sensasjon i starten der. Men gir en advarsel for eventuelt tjuvstart. Det var tydelig at det skjedde noe med bilen til Martin. Ultime Kenneth Hansen. En runde om Martiniteten. Og nå, Martin, nå kan du vinne her på Lyngås. Det har du ikke gjort siden 1992. Du har vunnet her 6 ganger tidligere. 82, 84, 85, 86, 91 og 92. Og så får vi se da. Vi sitter her, og vi krysser alt vi eier og har av fingre og tær, og jeg vet ikke hva. Rekkefølgen bak der er den samme som den var i sted. Og Kenneth Hansen, han ligger helt bakerst. Og vi husker at Martin, han kan plusse på. Eventuelt seier er direkte, han har bare 7 tellende. Martin, og vil gå opp i 140 poeng og rett opp i ryggen i så fall på Kenneth Hansen. Men det er lenge igjen, og her er vi inne i bilen til Martin Skanke. Det er vel unødvendig å fortelle. Han har snaue 4 runder igjen. Og et eller annet er i veien med bilen til Kenneth Hansen. Han får ikke kontakt, hverken med Bjørn Skogstad eller Martin Iversen. Og avstanden til Martin Skanke foran der blir bare større og større. Skal vi få en dobbeltseier her på Lyngås, som vi vel må tilbake til, ja, nå må jeg regne fort her. Vi må tilbake til 1984, så vidt jeg kan huske, da Martin Skanke og Bjørn Skogstad vant de to divisjonene. Her passerer vi tre runder fra mål.
Martin Skanke, og jeg vil gi en honnør til publikum som har holdt ut i dette ufyselige været som har vært her på Lyngås. Det har sprutet ned akkurat i øyeblikket her til oppholdsvær, men publikum har holdt ut, og de får virkelig valuta for pengene. De tusenvis på tusenvis av rallycross-entusiaster som har vært til stede på Lyngås denne fantastiske dagen. Jeg snakker da ikke om været. Så nærmer Martin Skanke seg, passering to runder fra mål. Og jeg skal love dere, mine damer og herrer, ikke slå av, for da skal dere se verdens desidert gladeste mann. Når Martin, nå la oss ikke håpe det skjer noen ting. Vi vet fra motorsport at det kan, alt mulig kan skje med teknikk. Vi husker det i går, da han lå der og ledet voldsomt. Og nå er Per Eklund kommet opp på anslag. Foran Martin Iversen, Bjørn Skogstad, Kenneth Hansen, Tommy Kristoffersson er borte. Vi nærmer oss altså bare, og der går Kenneth Hansen også ut. Kenneth Hansen gir seg. Ser ingen grunn til å fullføre. Det er et eller annet med bilen hans. Og så Martin Skanke. En runde fra mål. Han leder med mange hundre meter på Per Eklund. Og nå kjører han forsiktig. Av ingen grunn, han har jo kontakt direkte med depoet, kan snakke med mekanikerne sine. Og så Martin Iversen og Bjørn Skogstad kjemper voldsomt om tredjeplassen. Per Eklund har andreplassen ganske klart forløpig. Så siste gangen Skanke svinger denne dagen. Og så er det bare de svingene bort mot mål. Og så har Martin Skanke, dere, vunnet her på Lyngås. Eivind Oppland vant altså divisjon 1 for noen minutter siden. Og her går Martin Skanke inn og vinner divisjon 2. Og da, Martin, da skal vi ha en piruett. Han fortsetter han. Han tar en 3-4 runder ekstra, og det er like greit det. Nei, da han roer seg ned der oppe. Han har blitt 50 år, skulle bare mangle. Per Eklund blir nummer 2. Og så er Martin Iversen bare noen centimeter foran Bjørn Skogstad. Nummer 3 og 4 på Martin Iversen og Bjørn Skogstad. Og både Tommy Kristoffersson og Kenneth Hansen. Veldig synd der for Kenneth Hansen. Det skjedde et eller annet i starten, en misforståelse. Eller om han strupte motoren, det vet jeg ikke. Men det var tydelig at bilen til Kenneth ikke gikk. Eller om det var han hadde bommet fullstendig på dekkvalgene. Dette må vi få høre etter hvert. Ja da, her ser vi verdens gladeste mann. Han lar bilen leve sitt eget liv og klapper den. Ja, vi er bare understreker at vi er ikke på Bjerken dravbane nå. Men vi foreslår at Martin gir bilen litt havre nå. En utrolig... At det går an! Martin Skanke, for et fantastisk løp det var. Det var en jetmaskin som satte ut av start her. Ja, det gikk godt, og jeg så Kenneth missa andre gir, og da nå har du det i boksen. Hold på nesten å grine inn. Det er beste løpet jeg har kjøpt på lenge, lenge. Grattis, nå ryker bare. Se her, Eivind Oppland og Martin Skanke, de to store triumfatorene på Lyngås. Og Martin, det er vel bare sånt løp som du drømmer om, det der? Ja, det var en drømmestart og drømmeløp etter alle uflaksene hadde med regnet som pisset ned i det tredje hit og sånn. Men noe bedre enn dette kunne ikke ha gått. Og nå skal Kenneth Hansen få alvorlig kamp om EM-titteren. Ja, men det har han hatt hele veien. Men denne bilen går altså, som jeg sa i sted, det er beste bilen i verden, altså. Ikke noe mer med det. Det er ikke noe overdrivelse det, altså. Nei. Gratulerer, Martin. Takk bedre. Eivind, du kjørte et minst like fantastisk løp i A-finalen i divisjon 1, og du er 99,9% sikker på å vinne EM-titteren sammenlagt. Ja, det høres bra ut, og jeg er bare kjempefornøyd med den støtte vi har fått fra norske publikum, og alt har gått min vei i dag, så det har vært et nervepress uten like, så med alt som har skjedd forut og alt, så er jeg bare så glad. Ja, dette må jo være en enorm tilfredsstillelse når du vet alt du er for å bruke et sånt ord har vært utsatt for den sesongen her. Ja, og så visste jeg da hvem som var kjørt fortest, og da klaffet jeg hele veien, og jeg sier takk til sponsorer og publikum og mekanikerne mine, kona mi, gutten min, og det er herlig. Det er bare en nydelig dag. Nå er det nesten ingen du har takket, men hvis du skal betegne din egen kjøring, jeg så på nest siste runde i dag, så jublet du allerede da. Ja, da
Jeg måtte bare gjøre det. Det bare, jeg ville bare løfte hendene og gjøre det. Jeg var litt redd for puntering, men jeg roet tempoet veldig inn til mål og kikket i spillet, og jeg så Ingvar lå bak der, og jeg skjønte jeg hadde vært kontroll. Gratulerer igjen, Eivind. Dette har du virkelig fortjent, og takk for stor underholdning. Tusen takk for det. Ja, jeg kan jo da fortelle at i divisjon 2 så har Kenneth Hansen nå 141 poeng, mens Martin Skanka 140 poeng, altså ett poeng bak i det tre runder gjenstår. Og i fortsettelsen, det er jo 8 av 12 runder som teller, og Martin har atskillig lavere poengsum, summer og stryke, slik at han ligger veldig bra an for å ta en ny EM-titel. Her ser vi stillingen i EM da, etter Lyngås. Hvor Eivind Oppland har 147 poeng, Gudne Svan har 120, og Joss Kuipers er nede på 104 poeng, samme som Ingvar Karlsson. Ludvig Kunstbedt har en femteplass med 91 poeng, samme som Lasse Selstrøm. Og i divisjon 2 så er, som jeg sa, Kenneth Hansen fortsatt i ledelsen, men nå bare med ett poeng. Per Eklund med sin annen plass i dag, 105 poeng, og Bjørn Skogstad nede på sjetteplass med 75 poeng. Ja, her står jeg kanskje med A-finalen i divisjon 2s uheldigste fører, Kenneth Hansen, og hva verden skjedde på starten her, Kenneth? Ja, jeg vet ikke, otur vet jeg ikke, men vi hadde gått lite for lågt på verdtal i starten, og normalt sett kanskje man kan ta tilbake litt med hjelp av koplingen, men jeg fikk motorstopp helt enkelt, det var stendet. Så at jeg fikk ta ommen igjen og starta ommen innan jeg kom iväg, og sen var det ju, jag såg helt enkelt inget. Jag försökte lite att attackera, men det var mörkt framför och då höll jag på att välta vid ett tillfälle, så då gav jag upp helt enkelt, för det fanns ingen anledning då. Nej, du leder ju fortsatt EM faktiskt, men nu är det bara ett poäng till Martin, och det här blir ett bikkjeslagsmål de sista tre rundorna. Ja, det gör det verkligen, och jag hade nog behövt en seger här, det hade varit skönt, men nu är det som det är, så vi får sikta på Finland nu istället. Det är ganska bittert när du står i pole position, bästa startposition, och så sker något sånt nu. Ja, man tror inte det är sant. Man tror att man drömmer eller någonting. Det är helt overkligt en stund där innan det har skett, men det är ju snart man får bita i det sura äpplet, så det är inte mycket att göra. Jag får gratulera Martin och gå på nästa tävling. Du är en fin sportsman och lycka till vidare. Det blir nog en liten en kamp om EM-titeln här. Ja då, jag ska alltid upp till kamp. Det är inte slut än. Tack. Ja, det er ingen tvil om at Kenneth Hansen, han er en populær mann her, men det kommer jo selvfølgelig ikke opp mot disse to som står her oppe, nemlig Eivind Oppland og Martin Skanke, som har vært med å dominere årets Europamesterskap. Eivind Oppland, som er, vi utnevner han til Europamester, og Martin Skanke, som nå ligger helt opp i ryggen på regjerende Europamester Kenneth Hansen, før Finland, før Tjekkia og før Tyskland, som er de tre siste EM-rundene. Jeg understreker at 8 av de 12 rundene skal telle. Det har vært en fantastisk helg igjen, til tross for uheldig med været, men det kan vi ikke noe gjøre med. Neste år er det Lyngås stevne igjen, og vi sier takk for oss her fra Lyngås Motorbane.